Da kan vi ønske velkommen til nok en klimafrokost i regi av Norsk Klimastiftelse og med Kavli-fondet som vår gode støttespiller helt siden 2014. I dag er det også et særs aktuelt tema. Fare for global matkrise. Hva kan og bør Norge gjøre? Mitt navn er Anne Hjortveit, nestleder i Norsk Klimastiftelse, som da er Norges grønne tankesmie, og for de der som ikke vet det, vi er basert i Bergen. Klimastiftelsen jobber jo, som jeg pleier å si, under redaktørplakaten med Anders Bjartnes som ansvarlig redaktør, så her er det ikke noe kjøpt innhold. Og tusen takk til publikum som stiller opp. Det er veldig lenge mellom hver gang jeg har så mange som har lyst til å være med som ikke bor i Oslo, så i dag har vi et veldig stort digitalt publikum. Og veldig, det er ikke så ofte at vi har så mange, hva skal jeg si, så mange kommuner som er representert på det digitale, så det er også veldig gøy, men det forteller jo også noe om temaet kanskje, selv om det både er globalt og nasjonalt og lokalt. Og hjertelig takk til alle innlederne våre som har reist veldig langt, og noen som har reist kort. Noen fra Jæren og noen fra Tolga. Så til tema. FNs klimapanel har varslet at klimaendringene de truer verdens matsikkerhet. Og for de av dere som er interessert i å lese mer om FNs klimapanel, hva de har sagt om dette, så anbefaler jeg også en rapport fra 2019 som handler om landareal. Hvor mye landareal har man til disposisjon til matproduksjon og andre ting i verden? Så er det vannmangel, sterk varme og for mye regn i vekstsesongen. Den øker faren for sultkatastrofer og ustabilitet. Og det hørte kanskje flere av dere om på radioen i dag tidlig også, og da var det fra Syria og Sør-Afrika. Og det akutte som kommer på toppen, det er jo at Russland har gjort sitt aggressive angrep på Ukraina. Begge land er jo da store eksportører av landbruksvarer. Så hvordan kan Norge bidra til økt matsikkerhet, her til lands og globalt? I en verden som trues av matmangel og også selvfølgelig ustabilitet. Og den som kan mest om dette i Norge, det er jo Arne Bardalen. Du kan komme opp, jo da, du trenger ikke å smile av det for det, sant? Du er i hvert fall en av de som kan aller mest om dette. Du kan komme opp her mens jeg presenterer deg, for du er først ute for å belyse dette. Og vi pleier jo på våre klimafrokoster å gi et kunnskapsgrunnlag i starten, sånn at vi har det som en plattform for de videre samtalene. Og du er spesialrådgiver i fagfeltet beredskap og matsikkerhet ved Norsk institutt for bioøkonomi, det som de fleste da kaller for NIBIO. Og du skal gi oss et kunnskapsgrunnlag på rundt 50 foiler, og det var grunn til at jeg sier spørsmål må komme etterpå. Jeg kjenner det såpass godt at jeg vet at du kommer igjennom det, men det betyr at vi tar ikke noe avbrudd underveis. Så da må du bare rett og slett sette i gang, Arne, og takk for at du kom. Ja, tusen takk for invitasjonen og for muligheten for å snakke om et tema som vel har interessert meg i veldig mange år. I hvert fall så har jeg jobbet 44 år i ulike roller innenfor norsk landbrukssektor, og mer og mindre med ting som har med dagens tema å gjøre. Men temaet er stort, og jeg kan ikke dekke alt, men i hvert fall noe som kan gi grunnlag for litt ny innsikt og litt nye diskusjoner. Hvis vi for 3-4 år siden hadde brukt ordet matsikkerhet, så er det ikke sikkert det er så mange som hadde reflektert over matsikkerhet i Norge. Men så har det skjedd ting, og den var litt treg, men vi har faktisk allerede i 2020 så ble tanken på at hyllene kunne bli tomme, noe som gikk opp for oss og nordmenn. Så det som i årevis har vært utenkelig, det ble kanskje likevel tenkelig. Og så har vi hatt en mye diskusjon om bærekraftige matsystemer. Hva er det? I diskusjonen har det hørts ut som om det er ensbetydende med et landbruk med lave klimagassutslipp. Men nå har vi lært at et bærekraftig matsystem, det er et matsystem som gir matsikkerhet for alle, alltid. Og så ser vi at globalt er en økende matusikkerhet, og vi ser også at i et land som importerer 60% av det vi spiser, så er vi i økende grad utsatt for det som skjer utenfor landets grenser. Og da snakker vi om en grenseoverskridende matsikkerhetsrisiko. Vi importerer matsikkerhetsrisiko som følge av klimaendringer og andre hendelser utenfor landets grenser. Og så er det jo ikke enkelt, det er ikke enkle løsninger. Det dreier seg om å balansere, og i nye krisetider så blir balansen mer krevende. Det som er utvilsomt er at prioritet 1 er mat, food first.
Men vi må også, for å klare å opprettholde produksjonen av mat, så må vi klimatilpasse samfunnet. Og jeg snakker ikke ned betydningen av utslippsreduksjoner, selv om det har tretallet foran seg her. Det er også absolutt forutsetning for å kunne mestre tilpassingsutfordringene og klare å øke produksjonen. Men som ikke det var nok, så er det også en økende usikkerhet, selv om klimapanelet gir oss større sikkerhet om noe, så er det en klimarisiko som vi ikke helt ut har forstått enda. Og det er annen risiko som vi har lært påvirker matsystemet i større grad enn vi kanskje hadde forutsett. Så er det også et solid kunnskapsgrunnlag fra klimapanelet. Anne nevnte landrapporten, vi fikk havrapporten, 1,5-gradersrapporten og de tre rapportene fra arbeidsgruppene som har kommet på rekke og rad nå i løpet av det siste halve året. Et svært solid kunnskapsgrunnlag, og som jeg tror ikke, jeg skal ikke påstå at jeg har lest alle de 12 000 sidene eller hva det kan være, men det trenger man heller ikke gjøre. For det er nok å få med seg hovedpunktene. Det er nok å forstå hvilken vei det går. Og alt blir verre hvis vi passerer 1,5. Og det blir enda verre hvis vi nærmer oss 2 grader. Det blir mer ekstremvær, det kommer oftere, det blir kraftigere. Nedbøren varierer mer, varmeekstremene blir sterkere, mer tørke, hetebølger, havet blir varmere og surere og stiger. Og så er det dette med økt risiko for at det skjer sammenfall av hendelser. Og at hendelser som i utgangspunktet har lav sannsynlighet likevel kan komme til å dukke opp. Og så er det slik at ingen er spart for effekten av klimaendringer. Det vil ramme alle verdens regioner på ulik måte, men det vil ramme alle. Med 2 grader så blir det ganske ille, for å si det sånn. Og ikke minst for jordbruket, og ikke minst for menneskers helse i varme strøk. Også Nord-Europa rammes ekstremvarme, nedbør og flom. Vi skulle gjerne hatt litt mer nedbør, men det er grenser også for hva vi tåler. Arbeidsgruppe 3-rapporten sier noe om hva vi må gjøre for å få en levelig verden, for å si det veldig enkelt. Det dreier seg om å unngå at vi havner på 3,2 i 2100, for det er dit vi er på vei med dagens forpliktelser og dagens politikk. Og så er det dette med følsomheten i klimasystemet. Det kan jo tenkes at med disse utslippene at vi også havner høyere. Vi vet ikke riktig hvor følsom klimasystemet er i forhold til utslippsøkninger. Og så må vi gjøre formidable kutt for å kunne oppnå målene som er satt innen 2030, og både i forhold til 1,5 grader og 2 grader. Jeg går ikke inn på disse tallene. Det er velkjent stoff for de fleste. Og så er det, at jordbruk, skogbruk og arealbruk er sentralt i forhold til utslipp. Det er en betydelig kilde til utslipp, men det er også en betydelig kilde til løsning. For hvis vi skal få til løsninger som bringer oss under 1,5 grad, så er vi nødt til å fjerne karbon CO2 fra atmosfæren, og da er det de naturbaserte løsningene som fungerer. De nye teknologiske løsningene, det er uprøvd teknologi. Fotosyntesen er en velprøvd teknologi. Den har faktisk virket i mange år. Og da er det skog, det er forbedret skogforvaltning, agroforestry, karbonlagring i jord, metoder som fungerer. Og da dreier det seg om arealbruk. Arealbruk er en kilde til utslipp, men det er også en nøkkel til å nå målet. Men det er også slik at omfattende bruk av arealer, enten det er det ene eller det andre, det innebærer en risiko for mistilpassing. Så vi må være nøye med hvordan vi bruker arealene våre. Arbeidsgruppe 2-rapporten sier noe om tilpassing og konsekvenser. Virkningene er mer komplekse, og det betyr at virkningene er mer krevende å håndtere. Flere hendelser kan skje samtidig. Ulike typer risiko kan påvirke hverandre. Klimarisiko er en ting, men andre typer risiko som også kan oppstå, hendelser kan oppstå samtidig. Det kan bli dårlig vær og klima og krig samtidig, faktisk. Og når det skjer hendelser i matsystemet, så har det påvirkning videre. Det vi kaller kaskadeeffekter. Så det påvirker hele samfunnet. Hele samfunnet er innvevet i matsystemet. Alle sektorer påvirkes på en eller annen måte av matsystemet, og motsatt.
Og så det dette med at klimatiltakene i seg selv kan resultere i nye typer risiko, en type overgangsrisiko. Og sårbarheten varierer mye, som jeg har vært inne på. Matproduksjon, vanntilgang, under stort press. Halvparten av verdens befolkning opplever i løpet av året en eller annen knapphetssituasjon på vann. Og da synes jeg ikke spesielt synd på oss i Oslo, som må dusje litt kortere. Det ikke det det dreier seg om. Produktivitetsveksten i jordbruket vil avta. Den har avtatt allerede, dokumentert av klimapanelet, og den vil avta ytterligere som følge av klimaendringene framover. Og matsikkerheten trues av tørke, flommer, hetebølger og stigende havnivå. Så det ikke bare tørke, men det også høy temperatur som påvirker fotosyntesen negativt, og det påvirker også matkvaliteten negativt. Oppvarming påvirker også indirekte jordhelse, økosystemtjenester som matproduksjonen er avhengig av, pollinering for eksempel, og forekomst av skadedyr, skadeorganismer, husdyr og plantesykdommer, så produktiviteten i havøkosystemene påvirkes også negativt. Det kommer jeg litt mer tilbake til. Så tilpassingen blir mer krevende. Ved 2 grader så det mange områder i verden hvor det vil være utfordrende å produsere mat, for å si det enkelt. Selv med god tilpassing så kan vi ikke, vi har kommet så langt, vi kan ikke forhindre all tap og skade. Mistilpassing kan skje, og det grenser for tilpassing. Og denne upedagogisk å vise selvfølgelig på denne måten her, men det dreier seg om kaskadeeffekter, og det dreier seg om at klimaendringer, klimapåvirkning, setter i gang noe. Det påvirker matproduksjonen, og det virker gjennom priser, tilgang på mat, og gjennom det sosiale systemet, og til slutt så kan det destabilisere samfunn. Den kan dere studere gjennom etterpå. Så vi forberedt på hyppige kriser. Hva blir den nye normalen, gitt det bildet som vi ser for oss? En ting som vi har lært, at det skjer plutselige hendelser som har dramatisk effekt. Gasspriser, gjødselpriser, matpriser har gått rett i taket på kort varsel. Så det dramatiske plutselige hendelser. Men det også, som vi, når vi snakker om klima, så det varslede endringer, godt varslede endringer. Vi vet hvordan klimautviklingen har vært, og vi har sett at kurven har gått oppover. Så kan man velge skala selvfølgelig og få ulike bilder her, men i hvert fall den går oppover, og den vil fortsette å gå oppover. Så konsekvensen av klimaendringer en varslet utvikling. Men det ikke bare klimaendringer som påvirker matsystemet og matsikkerheten. Det litt på en måte litt depressivt å reise rundt med en sånn liste av problemer, men jeg kan ikke underslå det heller. Men altså klima, natur, arter som dør, vannproblem, energikrise, nettkriminalitet, mangel på innsatsfaktorer som kommer langveis fra, og hvor forsyningen usikker. Krig, alle kjenner krig, usikkerhet. Men vi trodde ikke det skulle komme så nær oss. Det har vært kriger overalt i verden, med de elendighetene det fører med seg. Plutselig har vi skjønt at det betyr noe, også for matsystemet. Og så det dette med resistens, antibiotikaresistent, planter, plantevernmidler som ikke virker, insekter som klarer seg godt, selv om de blir sprøyta på. Multiresistens. Så det bildet som antyder at matkrisene kan bli mer komplekse, de kan bli større, og ikke minst at matkriser også fører til at ulikheten i verden stor, og den kan komme til å øke. Så krisepotensialet betydelig. Og kriser kan utvikle seg raskt. Når pandemien kom, så vi hvor raskt verden stengte ned. Det gikk sånn, så var store deler av verden sterkt påvirket. Og så det slik at tankesettene våre forandrer seg. I 2020 så sa daværende landbrukskommisjonær at nå setter vi ikke matsikkerhet på toppen av EUs dagsorden lenger. Nå det miljø, klima og biodiversitet som skal stå på dagsorden, for matsikkerheten ikke noe problem. Og så gikk det 2 år, og så var det en ny landbrukskommisjonær som twitteret og sa at jo, hvis det sånn at matsikkerheten i fare på grunn av denne krigen, den fordømte krigen, så må vi kanskje se på nytt på den prioriteringen som ligger i Farm to Fork. Kanskje må matsikkerheten løftes opp igjen. Og det sier noe om kortsiktigheten og den manglende forståelsen for betydningen av kontinuerlig å ha matsikkerheten på topp.
Og det betyder ikke at vi skal nedprioritere miljø, biodiversitet og klima. Men matsikkerheten kan ikke nedprioriteres i et bærekraftig samfunn. Nå ikke sikkert alle sånne som roser EU her i forsamlingen, men det også noe å lære. EU tok dette på alvor. De har vedtatt en beredskapsplan, og de har opprettet et organ som skal følge med i hvordan det går i verdens matvaremarkeder. En ekspertgruppe som skal forsyne EU med kunnskap om utviklingen. Hvordan ivaretar vi matsikkerheten? EU-kommisjonen fikk en vekker. Norge ble litt bekymret i noen uker, og så gikk det vel over. Og så kom det en krig, så ble vi litt bekymret på nytt. Matsikkerheten i Norge hviler på tre pilarer, og spørsmålet jo hvor stabile de? Den første en kontinuerlig og stabil produksjon, innenlands. Den andre at vi tar vare på produksjonsgrunnlaget, og den tredje at vi har et velfungerende handelssystem og en velfungerende logistikk. Hvis dette ikke fungerer, så jo spørsmålet, har vi beredskap? Har vi matsystemer som har resiliens? Har vi matberedskap som gjør at vi klarer å sette inn de tiltakene som trengs? Og har den norske matsystemen evnet å gjennomprette situasjonen etter å ha vært utsatt for en påkjenning? Når vi gjør risikoanalyser, så resultatet helt avhengig av hvilke forutsetninger vi velger. DSB gjorde analyse av noen krisescenarier som ble publisert i 2019. Da så man på effekten av svikt i kornproduksjonen som følge av klimaendringer, og om det var en alvorlig risiko for Norge. De kom til at det var det ikke. Det var det laveste risikoen alle undersøkte scenarier. Men så kom man til det fantastiske. De la altså til grunn forutsatt at transportsystemene og tilgangen på mat i verdensmarkedet fungerer. Da det ikke noe problem. Det litt frekt å si det, men altså, det rett og slett å stryke til eksamen i kriseanalyse. Når man legger en slik forutsetning til grunn. Jeg skal ikke kritisere de som ikke her, men de kanskje med på nett. Den første pilar, norsk matsikkerhet, kontinuerlig stabil produksjon. Vi har jordbruksavtalen som helt grunnleggende virkemiddel i norsk jordbrukspolitikk. Det vi så allerede før siste krise, så var det uro for økonomien i jordbruket. Det var en kostnadsvekst, og det en skjøt fart. Og den kom i et avtalebasert system hvor vi har målpriser som sier noe man får betalt, og så går kostnaden i været. Avklaringene, ifølge det jeg har lest meg til, kom sent, og det skapte usikkerhet. Og den usikkerheten, den kan ha en konsekvens i forhold til den stabile produksjonen. Den kan føre til at vi får en situasjon med redusert produksjon, men forbrukerne har råd til å kjøpe. Så det betyr at vi da vil få økende import, og økende import betyr karbonlekkasje. Og det betyr en redusert selvforsyning, og det betyr en redusert forsyningssikkerhet, fordi at vi da handler utenfor landets grenser i produksjoner som vi har mindre kontroll med, for å si det enkelt. For maten i Norge, den kommer enten fra produksjon i Norge på norske ressurser, eller produksjon på importerte ressurser. Og så kommer den i veldig stor grad, altså 60% kommer fra utlandet. 60% av det vi spiser har passert landegrensene. Og det delvis produkter som vi kan produsere i Norge. Det noe som vi enda ikke kan produsere, som vi kan produsere hvis vi utvikler teknologier, sorter og så videre, og klima endrer seg, så kan vi produsere mer i Norge, og så det litt vi ikke kan produsere i Norge. Så det bildet i forhold til produksjon. Og så det slik at man har en tendens til å lene seg på havet og sjømaten. Det har vi jo enorme mengder av. Det lite fokus på risiko knyttet til sjømatproduksjon, oppdrett og fiskeri. Og når vi snakker om disse risikofaktorene, så det et mer langsiktig perspektiv. Og dessuten snakker jeg om ting jeg ikke på noen måte ekspert på. Det ting jeg ikke kan, faktisk. Men det går an å lese seg til ting, da. Og det med hva som påvirker havøkosystemene litt undervurdert i den norske matsikkerhetsdiskusjonen. Det mye vi ikke vet om hva som skjer, men det som klimapanelet sier at produktiviteten i havøkosystemene blir redusert som følge av klimaendringer, og dette faktorer som forklarer hva som årsaken til det.
Og så det sånn at vi har også enorme mengder med oppdrettsfisk som vi kan spise opp. Men denne oppdrettsfisken har jo gått fra å være en kannibal som spiser sine artsfrender i havet til å bli en kraftfôrimportør og en veganer. Vi har ikke noen mening om det feil, men det innebærer at også oppdrettsproduksjonen eksponert for påvirkningen på den landbaserte proteinproduksjonen langt av sted i Brasil. Det en risiko, og det også bærekraftsaspekter knyttet til det. Andre pilar, matsikkerhet. Produksjonsgrunnlaget mer enn areal. Jeg kommer til å snakke litt mest om areal, men før jeg begynner med det, så vil jeg også minne om at produksjonsgrunnlaget, det de genetiske ressursene. Det plantene som vi har foredlet for å tilpasses det lange Norge. Vi kan dyrke i hele Norge fordi at vi har hatt planteforedling. Vi har verdens beste husgenetiske ressurser med dyr god helse. Vi har forsømt og klimatilpasset infrastrukturen vår, blant annet det hydrotekniske anleggene i jordbruket. Vi har kompetanse og teknologi. Vi har NIBIO for eksempel. Så det viktig å opprettholde som en del av grunnlaget for å produsere i Norge, kunnskapsbasert i en omstillingstid. Og vi har en skala og en struktur som også en del av produksjonsgrunnlaget, fordi at vi produserer i alle deler av landet. Men til arealer. Hvor lite areal kan vi klare oss med? Hver kineser har 860 kvadratmeter å produsere maten sin på. Og det går ned. Det går ned i verden, det går ned i Norge. Norge, jordbrukslandet Norge, det egentlig et utmarksland. Det dette vi har å produsere jordbruksvekster på i Norge. Så har vi rike utmarksressurser. Kollegaen min, Øyvind Rekdal, du sa noe om hvem som kan mest i Norge, Anne. Yngve Rekdal, han den som kan mest i Norge om norsk utmark. Og en rapport som han nå har vært hovedansvarlig for, forteller om beiteressursene. Enorme beiteressurser. Riktig nok det noen andre dyr som går i de beitene, som gjør det litt vanskelig med beiting også. Ulv et stikkord her, men vi har store beiteressurser som kan hente mye mer fôr fra. Det norske ressurser som vi kan produsere på i Norge. Men vi bruker det for lite. Troms og Nordland landets beste beitefylker. Og det Yngve sier at fordi at det beites så lite, så forringes beitene. Så jo lengre tid det går med lavt beitetrykk, jo dårligere blir beitene. Jordbruksareal har vært forbausende stabilt. Hvis vi går tilbake til år 1900, historisk statistikk, så har det vært sånn pluss minus 10 millioner dekar hele tiden. Så man skulle tro at det da ikke noe jordvernkonflikter eller nydyrking, men det har det faktisk vært. Ja, vi har hatt høy aktivitet på arealendringer for å opprettholde jordbruksarealet fra 1900 og frem til i dag. 4,6 millioner dekar har vært nydyrka i den perioden, ifølge historisk statistikk fra SSB. Og så har vi omdisponert i stort omfang i etterkrigstida. 1,2 millioner dekar av dyrka og dyrkbar mark, og stort sett av den beste dyrka marka. Fordi at arealene jo fordelt på klimasoner i et system som utviklet i åsmiljø. Klimasoner ut fra egnethet for ulike produksjoner. Og det vi ser jo at av den dyrka marka, den mørkegrønne søylen, så befinner det mye seg i de bedre klimasonene, altså der vi kan dyrke korn blant annet, tomatkorn, mens nydyrkingsreservene befinner seg i mye større grad i de klimasonene med større begrensninger. Nå holder vi på å gå gjennom de tallene her, og vi vil komme med nye tall om ikke så veldig lenge. Og da vil det nok bli mindre nydyrkingsressurser når vi får gått gjennom tallene ut fra litt nye forutsetninger. Men det viktige her, aller viktigste når vi snakker om nydyrkbart jord, hvor lite vi har i de zonene som godt egnet for matkorndyrking, og det ca. 1,4 millioner dekar. Og det ikke så veldig mye. Det like mye som vi har omdisponert av dyrkbar mark etter krigen. Og så det sånn at vi har en ambisiøs målsetning for å redusere omdisponering av dyrka jord, men vi har ikke tilsvarende mål for å
konkret mål for hvor mye dyrkbar jord vi skal kunne omdisponere. Det en alvorlig svakhet med jordvernpolitikken, fordi at disse ressursene det som reserven hvis vi skal dyrke opp for å dyrke mer matvekster, mer matkorn, så dette som ressursene vi har å ta av. Og de beste jordbruksarealene, de ligger på Bryne for eksempel. Altså de beste, altså, klart, sånn det jo. Det, fordi at folk bosatte seg der hvor klima og jorda var best en gang i tida, og så vokste byene. Så det et problem og vanskelig å komme ut av. Det betyr at noe av den beste jorda ligger enten inne i byene eller rundt byene. Og det omdisponeringen skjer jo da også i stor grad i inneklemte arealer eller innenfor en zone på 1 kilometer fra byområdene. Statistikken for jordvernpolitikken, den rapporterer ikke hele sannheten. Den rapporterer ikke på kvalitet. Det jo en mangel. Jordvern har fått nye perspektiver. Det har vært fra å beskytte bondens driftsgrunnlag, selvfølgelig viktig nok. Men det som står i jordvernbrevet fra to statsråder nå nylig, jordvern blitt et overordnet hensyn i arealforvaltningen. Det en klar forsterkning, krevende å praktisere. Hvis vi skal dyrke mer, trenger vi da, altså hvis vi trenger å øke selvforsyningen, øke avlingene, trenger vi mer areal. Hvis vi skal opprettholde arealet per innbygger, når vi blir 6 millioner i 2050, så må vi nydyrke 1 million dekar. Det har sine konsekvenser for natur, for våtmarker, for skog. Og når vi bygger ned den beste arealet, så må vi dyrke forholdsmessig større areal hvis vi skal erstatte 1 dekar av den beste jorda. Vi har betydelig avskoging i Norge. Det ikke regnskogen bare det skjer. Det skjer i Norge. Og det fører til utslipp i utslippsregnskapet. I 2019 så regnet vi i Nyby at det ble regnskapsført 3 millioner tonn CO2-ekvivalenter i utslipp fra avskoging, mens effekten av påskoging var 0,6. Så det sier noe om betydningen av å forvalte jordbruksarealene slik at vi slipper å omdisponere og avskoge. Det har direkte effekt for klimagassregnskapet. Så hvis hva bærekraftig arealbruk hvis vi skal øke produksjonen? Jo, det å beskytte arealen mot ødeleggelse, beskytte kvaliteten i jordhelsa, forbedre avlingene, ta i bruk det som ute av drift først, hvis vi skal nydyrke mineraljord før myr. Ganske logisk prioritering. Tredje pilar, hva kan true forsyningene fra utlandet? Det produksjonssvikt, det kvantumsbegrensninger i verdensmarkedene, eksportrestriksjoner, varierende priser og prissjokk, og det svikt i infrastruktur og logistikk, svikt i mattryggheten, som kan bli et større problem når det skjer forsynings- eller produksjonssvikt, så må man finne alternative kilder for import, og da kan man mindre kontroll med mattryggheten. Jeg kan bare kjapt vise en illustrasjon her. Altså 98% av kaloriene i verden produseres på landarealene. 2% i havet. Riktig nok mye verdifullt protein fra havet. Men og hver trikk på dette kartet representerer en eller annen faktor som påvirker matproduksjonen negativt. Ganske mange prikker der hvor det bor mye folk, og hvor det produseres mye mat. Veldig få prikker i Nord-Europa. Og det slik at matproduksjonen konsentrert sånn det bread basket, så særlig den som forsyner internasjonal matvarehandel. Konsentrert matvarehandel, produksjon konsentrert om et fåtal vekster. 75% av kaloriene produseres basert på 7 matplanter. Og klimapanelet sier at det økende sannsynlighet for samtidige klimasjokk i flere områder. Altså det kan skje klimasjokk både i Midtvesten i USA og sletteområdene i Kina. I maisproduksjon. Da vi ille ute. Vi i Norden, vi spiser altså på andre lands ressurser. Vi bruker åkerjord i andre land. Vi bruker vannressurser i andre land. Og vi årsak til klimagassutslipp i andre land. Hvis vi snakker om bærekraftig matkonsum i Norden, så må vi ta med dette i betraktning. Vi må også ta dette med i betraktning når vi vurderer risiko knyttet til at vi importerer mye fra andre land.
Naturpanelet sier noe hvor det, og de genetiske ressursene jo selve grunnlaget for matproduksjon. Plante- og dyregenetiske ressurser for mat og landbruk. Og globalt forsvinner arter og raser av kulturplanter og dyr. Også de ville slektningene til kulturplantene trua. Tap av naturmangfold undergraver jordbrukssystemenes evne til å mestre trusler, fordi at den genetiske variasjonen blir mindre, og da blir det mindre robuste systemer, og vi har mindre genetisk variasjon å hente gener fra når vi skal foredle i forhold til nye klimatiske utfordringer. Og tempo i denne forringelsen av det genetiske mangfoldet forsterkes av klimaendringer. En alvorlig trussel for matsikkerheten, og det at plantene har mindre evne til å tåle eller motstå påkjenninger fra skadegjørere, det altså opphav til enorme avlingstap, og mest i fattige land med svak infrastruktur. Matsvinn og matkasting det et velstandsfenomen. Avlingstap i tidlige verdikjeden et fenomen i land med svak infrastruktur og svak økonomi. Og avlingstap også knyttet til forringelse av det genetiske mangfoldet. Avlingstap i hvete som dette her kan være opp til 50%. Jeg skal ikke gi den havrebladet du har skylda for det. Det er mer, den der for illustrasjons skyld. Handel. Vi kjøper 60% fra utlandet, og handel går bra når noen vil selge og logistikken fungerer. Chatham House gjorde en undersøkelse for noen år siden av strategiske passasjer i transportsystemet globalt. Det noen passasjer som veldig sentrale når det gjelder global matvarehandel. Og det betyr at hvis det skjer noe med de passasjene, så kan det forstyrre forsyningssikkerheten. Bare som et eksempel nå, 50% av all hvete som handles globalt går enten gjennom Suez, Gibraltar eller Bosporus. Og soja gjennom Panama og Malakka-stredet. Hvis det da skjer alvorlige forstyrrelser der, så vil det umiddelbart påvirke priser og tilgang fra verdensmarkedet. Vi ser jo nå tydelig det som skjer borte i Svartehavsområdet. Hveten og kornene blir liggende på lager fordi at jernbaner og havner stengt. Egypt henter 80-90% av kornene sitt fra Russland og Ukraina. Veldig tydelig at den analysen som Chatham House gjorde for noen år siden har relevans. Men den har ikke fått så veldig stor oppmerksomhet før nå. Bør vi produsere mer i Norge enn den uforutsigbare verden? Det finnes NIBIO-rapporter fra 2018 og 2021 som sier noe om disse forholdene som vi nå opplever. Vi har skrevet om det, at dette trusler som finnes, og at vi bør forholde oss til det. Vi sier ikke hva sa vi, for det blir for dumt. Men kunnskapen har vært der. Men det må kriser til for at man skal ta det på alvor. Vi vet at klimaendringer påvirker global matproduksjon, også i Norge. Andre kriser kan utløse eksportbegrensninger og handelsrestriksjoner og begrense handel. Kriser kan ødelegge matforsyninger. Vi ser krigen nå. Det har vi også flere enn NIBIO skrevet om, og plante- og utstyrssykdommer kan også spre seg lettere i konflikt, for da det mindre kontroll med hva som skjer, og når nøden tvinger, så henter man varer der det å finne, og da blir kontrollen med mattryggheten kanskje litt i annen rekke. Selvforsyningen i Norge har, som det tallet som sikkert dere kjenner godt, jeg kommenterer ikke noe ytterligere på det, men i nordisk sammenheng så ligger Finland på 80, Sverige ligger på 53, Danmark på 130. Det jo interessant at svenskene nå har satt i gang en utredning av livsmedelsberedskapen og skal ha en utredning som skal levere rapport 1. desember 2023. Selvforsyning i disse store tallene, det sier noe, men det sier ikke alt. Det ulik selvforsyningsgrad for ulike produkter. Det vi må huske på når vi ser at det noen produkter her som har 100% selvforsyningsgrad, så betyr det ikke at de 100% basert på norske
råvarer. De også basert på innsatsfaktorer. Så det å bruke sånne foiler som grunnlag for en intelligent diskusjon, da må man gå litt bak tallene og se hvordan henger dette egentlig sammen. En ting som viktig å ha med seg jo hvordan norsk utenrikshandel for landbruksvarer ser ut. Det EU som vår viktigste handelspartner, og vi selger lite og kjøper mye, for å si det enkelt. Og hva betyr det? Det betyr at vi kjøper fra våre nære naboer. Da det kort vei. Men på den andre siden så vi utsatt for de samme klimaværhendelsene. I 2018 så hadde vi tørke, som vi fortsatt husker. Da var det tørt her, og det var tørt hos våre naboer, som vi kjøper mye av maten vår fra. Og denne tørkemonitoren som oppdateres jevnlig for Europa nå fra april, den viser også et bilde at det tørt her nå, og det tørt hos våre naboer nede i Europa. Tørke har denne konsekvensen, halvering av avlingene. Det det vi kaller klimasjokk. Vi ser avlingene har variert. 2018 var eksepsjonelt. Men det er flere 2018 vi kommer til å få. Det det klimapanelet sier. Det da en god idé med beredskapslager? Nå skal jeg avslutte med det. Ja, det ikke så dårlig idé. Men det bare en god idé for å hente det kortvarige, dramatiske hendelser. Når lageret tomt, så må du tilbake og hente fra løpende produksjon. Og så en annen diskusjon om lageret skal være statlig, eller det aktøren i verdikjeden som skal ha ansvaret. Det har mer med regulatoriske forhold. Men lageret bare en del av løsningen i forhold til den langsiktige varslede endringen som påvirker det globale og den nasjonale matproduksjonen. Da har jeg et forslag. Hva skal vi gjøre? Vi kan gjøre mye praktiske ting. Vi kan grøfte mer, vi kan kjøpe vanningsanlegg, og så videre. Og vi kan fortsette å diskutere fragmentert. Vi kan diskutere kriselager, vi kan diskutere selvforsyningsgrad, vi kan diskutere bondens økonomi, risiko for nedlegging av bruk, forvitring av produksjon, forvitring av det norske landbrukssystemet som bygget opp gjennom årtier. Men det vi kan gjøre er å ta en helhetlig tilnærming. Skal vi ikke en gang for alle se på matsikkerheten i Norge og forsyningsrisikoen i lys av ny kunnskap, ta en full gjennomgang, sånn at vi kan få et helhetlig kunnskapsgrunnlag for å føre den diskusjonen og gjøre politiske valg. Svenskene gjør det nå, og de ikke bedre stilt enn oss. Og det andre land som også ser på det samme. Jeg tenker at det kunne være noe som verdt å diskutere i Norge, for å si det veldig forsiktig. Takk for oppmerksomheten. Ja, å stå her. Tusen takk, du må bare stå litt grann. Kunne jeg fått opp en håndholdt mikrofon? Det kom inn et spørsmål her fra en av de som med digitalt, og det gjaldt dette med Ukraina og Russland og det som skjer der nå. For du var inne på at jernbanene er kanskje bomba, havnene fungerer ikke. Men hvordan, hvis du ser dette i et 1-2-3 års perspektiv, hvordan liksom vil det forplante seg, dette problemet med krigen? Det et krevende spørsmål, for vi vet jo, aner jo ikke hva som skjer, hvor lenge det varer. Det som mange sier at det kommer til å ta ganske lang tid, før man vender tilbake noe som kan være en stabil situasjon. At vi vender tilbake til en normal som ligner på den normalen vi har bak oss, det det få som tror. Men det å bygge opp igjen et ødelagt system, hvor infrastruktur så til de grader rasert som det i deler av Ukraina, bygge opp igjen tilliten i markedene. Så jeg tror mye kan tale for at vi kommer til å leve med denne effekten, ettervirkningen av dette i opp til flere år. Men dette kan andre sikkert mer om enn meg. Vi skal komme inn på det. Det noen flere som har spørsmål? Hvis ikke, så blir jo du igjen, Arne, på slutten. Ja. Og vi har tenkt oss å sette en god del tid til småmingling underveis her etterpå. Så tusen takk skal du ha så lenge. Tror vi bare går videre. En applaus igjen til Arne Bardalen fra NIBIO.
Da kan neste komme opp. Det rett og slett Lars Røsegg. For som vi har vært inne på nå, det kan også bli akutt mangel på mat, men det kan også bli akutt mangel på gjødsel. Og de to tingene henger jo sammen, og gjødsel kommer kanskje først, men begge deler alvorlige når det kommer samtidig. Og gjødselgiganten Yara frykter historisk matvarekrise. Det skrev NRK forleden. Og dere i Yara har produksjon og eller salg av gjødsel i 60 land, og var en stor importør av russisk råvarer til gjødselproduksjonen deres. Og hvordan vurderer og håndterer dette selskapet de krevende endringene i rammevilkårene egentlig? Og hvordan kan det bidra til å minimere matkriser som kommer på grunn av både Russlands angrep, men også etter hvert også på grunn av klimaendringene? Og du visekonsernsjef i Yara, ja. Og du heter så mye som Lars Røsegg. Og da det første spørsmålet, hvordan jobber selskapet deres med egne klimagassutslipp? For det skal jeg også inn på. Ja. Jeg fikk et par mailer nemlig her. Husk at Yara også en solid, hva skal jeg si, utslipper av klimagasser, så begynn med det siden dette en klimafrokost. Ja, så da tar jeg de som ikke i salen, men som har skrevet inn på alvor, og begynner med det. Ja. Hvordan jobber dere med klimagassutslipp? Ja, vi kan begynne der. Vi lanserte vårt eget konsept for et år siden, nærmest et debattprogram som heter Brave Talks, hvor vi snakket om akkurat det, om det er det bare grønnvasking, eller gjør man noe på ordentlig, liksom? Ja, for det var jo også et ord som fulgte med her. Mm. Ja, da, jeg ante meg det at det var det jeg fulgte med. Vi jobber mye med det. Altså, i 2005 så hadde vi 33 millioner tonn CO2-ekvivalenter i utslipp, og så har vi siden det redusert det med nær halvparten. Vi har vel tatt vekk om lag det samme utslippet som den norske kontinentalsokkelen siden 2005, og vi er i rute med det vi skal gjøre frem til 2030-målene til EU. Vi har sagt at vi skal 30% ytterligere ned. Men betyr det at vi har ikke noe utslipp igjen? Jo, vi har masse utslipp igjen, vi. Om lag 17-18 millioner tonn CO2, og derfor har vi satt oss det kvantitative målet til 2030, også sagt at vi skal være nøytrale i 2050. Hvordan gjør vi det da? Det er veldig mye som går på energieffektivisering og løpende tiltak man kan gjøre i drift, men så er det de større skiftene som skjer nå, som går på dette med å produsere gjødsel uten naturgass, som går på å produsere det ved hjelp av hydrogen, ved hjelp av elektrolyse. Og der holder vi jo eksempelvis på med et stort prosjekt i Porsgrunn på Herøya, som har potensialet til å ta vekk 800 000 tonn CO2. Så vi har fått til en del, men vi har veldig mye igjen, og det ansvaret det kjenner vi på, det jobber vi knallhardt med hver dag. Ja, for det er jo sånn at Europa også trenger gass nå, sånn at hvis man kunne frigjort denne fossile gassen dere bruker i gjødselproduksjonen i Norge, så kunne man jo hatt mer å eksportere. Men det hadde vi faktisk oppe på Klimafrokost for 2 uker siden. Skal jeg gjerne vært der også? Ja, da kan du komme tilbake ved en annen anledning. Men hvordan vurderer dere Yara dette med matforsyning også utifra klimakrisen? Ja. Nei, det er ekstremt krevende, og du har egentlig fått veldig mange, som Arne var litt inn på, kriser oppå hverandre. Altså, du har fått covid, du har fått kostnadssiden, du har fått klima, og nå også krig. Du har egentlig fått 4 K'er på en gang, som blant annet Verdens matvareprogram har sagt de er ekstremt bekymret for. Og hvordan virker det inn da? Jo, det virker inn på den måten at covid virket inn på transportsystemene, på logistikk, evnen til å flytte mat. Altså, man hadde rett og slett ikke sjåfører. Og også da på produksjonssiden, på gjødselsiden. Altså, hvis fabrikker går ned, og du pleier å fly inn da, for eksempel eksperter på den type fabrikker fra et annet sted, det kunne du ikke gjøre. Og så har du da dette faktum at du har fått mye mer volatilitet i klima, mye større variasjoner, som gjør at avlingene varierer mer, og at du også da får mye større kraft til å drive på en effektiv måte. Og så har du det store nå, og så kan vi ta forferdelig krigen til slutt, men utover det så er det hele kostnadssiden. Altså gjødsel i dag produseres veldig mye ved hjelp av naturgass, og vi har jo sett hva som har skjedd med energiprisene. Og hvorfor er det viktig i forhold til mat? Jo, det er fordi at om lag 50% av verdens matvareproduksjon i dag er basert på mineralgjødsel. Det er skremmende perspektiver dette her. Fra Yara sitt ståsted, hvordan kan krigen og verdens respons på den påvirke matvaresituasjonen? Jeg tror det er helt avgjørende. Vi tok opp det helt tidlig i mars, når krigen brøt ut, og sa at da hadde vi disse 3 andre K'ene som jeg diskuterte, og nå har vi fått en 4., og det er ekstremt kritisk, fordi at 1/3 av verdens korneksport kommer fra
Russland og Ukraina. Og i tillegg så en betydelig andel av råstoffene inn til gjødselproduksjon, altså næringsstoffene som vi da bruker til å konvertere inn til gjødsel til avlingene, kommer da fra Russland. Så når du da får så store bevegelser og avstenginger i de markedene, så får det også store virkninger på matkjeden. Og det det vi har sett nå, ikke sant? Matvareprisen har aldri vært høyere, gjødselprisen har økt dramatisk, drevet da at du ikke får tilbud, og at kostnadsinn på energi har økt så dramatisk. Og da liksom, hvordan kan vi jobbe med det? Hva kan vi gjøre med det? Jo, vi mener at noe av det aller viktigste som skjer nå at vi klarer å sikre at det produksjon i konfliktområder. Vi har 11 ansatte i Ukraina. Jeg tror ikke jeg har ord for å beskrive den innsatsen de gjør for å prøve å holde landbruket der i gang. Vi har klart å få inn 120 lastebiler med gjødsel inn til det. Så går det på det med å passe på at vi over tid også øker graden av fornybar produksjon i forhold til det du var inne på med energikrise. Mm. Så det jo to ord som faller inn i huden når vi snakker om dette temaet, og det sult og nød, for å være helt ærlig. Og det jo, man trenger ikke høre på radioen mange ganger før man får nyheter om potensielle sultkatastrofer både her og der. Og hvordan responderer dere på den situasjonen? Dere har jo et stort ansvar siden dere en veldig viktig leverandør. Ja, vi føler veldig på det ansvaret. Og der må jeg først og fremst si at organisasjonen vår har gjort en helt fantastisk innsats. Vi 17 000 mennesker som jobber hver dag for å holde produksjonen i gang. Det tror vi noe av det viktigste vi kan gjøre nå, å holde produksjon og forsyningskjeder i gang, men også være tydelig i det offentlige ordskiftet. Det føler vi et ansvar for, som et stort norsk selskap, om konsekvensene og viktigheten av at disse systemene fungerer, at handelsveiene fortsatt åpne, og også at der hvor man har kornlager rundt om i verden, at disse frigjøres. Og så det skremmende, altså Verdensbanken, jeg leste her om dagen, hadde en analyse hvor de sier at 1% økning i matprisene risikerer å kaste 10 millioner mennesker ut i ekstrem fattigdom. Og det skremmende perspektiver, så vi mener at noe av det viktigste vi kan gjøre å ta til ordet for viktigheten av at disse systemene fortsetter å fungere. Det kan ingen løse alene, men det må være en viktig debatt, sånn som den dere reiser i dag, og så ha fokus på å prøve å drive gjennom produksjon så godt vi kan. Så da renner det selvfølgelig et spørsmål som egentlig passer til politikerne, men som også kan stille til deg, siden dere en stor samfunnsaktør. Det handler jo om at man må hjelpe til, at Norge som land må hjelpe til. Man har store ressurser, man har god økonomi, og Norge tjener i stor grad på en høy gasspris, blant annet. Så at man også har et ansvar for å være, hva skal jeg si, solidarisk. Ja, jeg skal ikke ta den politiske debatten. Du får lov, men jeg regner med ikke du vil. Takk skal du ha. Ja. Men jeg kan si litt om det allikevel, fordi at du har helt rett i det at i noen land så vil økte matvarepriser være økt inflasjon og litt mer man må betale, mens i andre land så det forskjell på mat og ikke mat, og vi har et voldsomt ansvar for å hjelpe utover oss selv som selskap, føler vi også. Vi tok opp dette tidlig i mars, og så sa vi at når verden som den i dag, så vil gjødselprisene gå opp. Og det vil jo vi isolert sett få høyere inntekter fra. Men det ikke en situasjon vi ønsker. Aha, hvorfor det? Du tjener jo penger på det. Nei, det fordi at over tid så vet vi at når du får for høye matvarepriser, så får du krig og konflikt i verden. Og det driver ustabilitet, og det ønsker ingen. Så her på en måte det forretningsmessige og det samfunnsøkonomiske, det henger helt sammen. Og så det et par andre ting som viktige der, og det går på det med at disse prisene settes i store globale markeder. Og da mener jeg at det vi kan gjøre, som viktig, det hvordan bruker vi det, de pengene vi tjener? Hvilket ansvar har vi for å gjøre det på en ansvarlig måte? Og da det jo flere perspektiver i det, ikke sant? Det ene at hvis vi tar vårt første kvartal, da, så var 3/4 av det driftsoverskuddet, det var utenfor Europa. I Europa så hadde vi perioder nå i vinter hvor vi stengte ned fabrikker på grunn av høye kostnader. Men så må vi også bidra. Vi gjorde det under korona, med 25 millioner dollar, 250 millioner kroner omtrent, som hjalp 1 million afrikanske bønder med mat i et år. Og nå igjen, i første kvartal, så satt vi av 25 millioner dollar i samarbeid med Verdens matvareprogram, så at de kan hjelpe oss med hvor den gjødselverdien kommer best til nytte. Så vi var jo litt inne på det, for jeg sa at det var kommet inn et spørsmål til dere om dette med, går det an å se for seg at man kan senke prisene på gjødsel for at folk skal ha råd til det i en situasjon der
prisen er så høy. Ja, og jeg forstår det spørsmålet veldig godt. Altså, gjødselprisene har jo ofte vært her i Norge sånn 4 kroner kilo, nå har de vært langt over 10, men det som er viktig da, det er det jeg var inne på, at disse prisene settes i et store globale markeder. Og da mener jeg at det mest kraftfulle vi kan gjøre er å sikre at tilbudssiden fungerer så godt som mulig, at vi bidrar med å holde produksjonen oppe så godt som mulig, og at vi klarer som samfunn å holde handel oppe. Handel er viktig. Tusen takk skal du ha, men du sitter på første rad, og det er mulig vi trekker deg opp igjen. Jeg er klar. Og så blir vel du kanskje igjen kvarters tid etterpå og snakker med folk hvis noen lurer på noe. Veldig gjerne. Ja, men flott. Tusen takk skal takk du ha fra Yara der. Da går vi bare simpelthen rett videre. Da kan du komme opp som er neste mann ut, og det er Botil Åslagsdotter Nordsletten. Du er jordvernaktivist og redaktør i Bondevennen. Og Arne Bardalen var inne på det. Jordvern, det er veldig vanskelig i praksis. Men det hjelper jo ikke med jordvern i teorien. Det blir man ikke mett av. Så jordvern i praksis er jo da tema her. Og som Arne var inne på, i Norge er bare rundt 3% av jorda såkalt dyrkbar mark. Og selvforsyningsgraden i Norge ca. 35% korrigert for import av kraftfôr. Og som han sa, vi importerer jo veldig mye kraftfôr til alle dyrene våre. Men allikevel så er det jo sånn at vi da bygger ned dyrkbar mark, og ofte veldig mye av den gode dyrkbare marken også. Så, og det har du jobbet med, og du ønsker jo en annen utvikling, og har vært, hva skal jeg si, aktivist og protestert og drevet med protestaksjoner. Du er fra Jæren, nå ble det en litt lang innledning her, men det er så mye rart med deg. For du er også, har nemlig også bodd i Ukraina. Ikke bare du er jordvernaktivist og redaktør av Bondebladet, men du har også bodd i Ukraina fordi du har vært diplomat i Norge. Jobbet ved ambassaden der. Så først så kunne jeg tenke meg å begynne med det. Din bakgrunn fra Ukraina, hva tenker du umiddelbart når krigen kom, og du kan alt dette om mat og jord og forsyning? Ja, masse kollegaer og venner i Ukraina som jeg er djupt bekymret for. Jeg hadde hele ungdomstiden med der. Jeg er diplomatdotter og har vært diplomat selv, så det har vært mye i Ukraina. Jeg har familie i Russland også, så det er noe som bare kom inn under huden på oss og ikke har forlatt oss selvsagt, og er ja, så grusomt at det er vanskelig å snakke om. I et matperspektiv så er det jo sånn at krig og konflikt destabiliserer, og når en jordbruksgigant går til angrepskrig på en annen, så blir det i hvert fall destabilisering av matsystemet i verden, om du aksepterer den termen der. Og jeg kan ikke bekrefte det selv, men det er en del rapporter på at russerne går målrettet til angrep på kornlager, på matlager, på landbruksutstyr, minelegger ågra, og det ukrainerne får sådd i år, og hausta er sannsynligvis mindre enn normalen. I tillegg, som da har vært vist til, så er havnene okkupert, blokkert av russerne, og det er fryktelig mye mindre du får ut av Ukraina langs jernbanen og på trailere, enten det er kotten eller grønnsage eller gjødsel råvare. Og så er det jo mange sårbare land i verden som er avhengige, sant, av Ukraina, og land i Nord-Afrika og Midtausten som nå kanskje begynte å snu seg litt på verdens annet største kveideprodusent, som er India. De opplever nå at en del av kveideavlingen i India torker vekk, ikke sant? Så dette her får veldig effekt, og jeg tror dessverre også at når vi er så opptatt av matproblematikken såpass kort, kan du si, inn i krigen, så vil vi se et kanskje langt mer dramatisk bilde i 2023, for det er det vi tross alt har på lager, det med høst i år, er sådd med fjorårets priser på sårvare og gjødsel, og siden dess så har alt gått til himmelen, og da gjenstår det å se hvor mye vi får sådd og får høsta nå i den kommende avlingssesongen, eller vekstsesongen. Så det er et svært dramatisk bilde, og for alle som har vært i Ukraina, så vet de jo at en normal ukrainsk åker er som et gjennomsnittlig norsk, om ikke fylke, så i hvert fall kommune, i utstrekning, og det krever veldig mye diesel og gjødsel og innsatsfaktorer for å få det optimale ut av det, da. Og det er et ganske skjørt bilde nå om dagen. Og så er du, som jeg sa, du er jo da redaktør i Bondevennen, jeg sa Bondebladet, men det er Bondevennen, og det er jo et fagtidsskrift,
Og så bor du på Jæren. Og for to uker siden så skrev avisa Jærbladet at jordvernforeningen i Rogaland har gjevet årets jordvernpris til Botil Nordsletten. Hvilken sak er det du har jobbet med, og hvorfor var det viktig for deg og veldig mange flere i Rogaland å jobbe med den saken? Ja, det er jo en kjekke pris som jeg deler med mange andre. Det var viktig rett og slett fordi at det dreier seg om heimen min. Det er et vi klarte å verne gjennom en toårig kamp, som ikke var så mye protestaksjoner som velformulerte leserbrev og mobilisering på sosiale medier. 200 mål med noe av den beste jorda i landet. Dere så på kartet til Bardalen her at Jæren kanskje er et marginalt område for matkorndyrking, men disse 200 målene på Re og Svertingstad, kloss på Bryne, kan du dyrke korden på, kan du dyrke grønnsaker på. Og jeg kunne ikke leve med, og ikke i hvert fall prøve. Og da mobiliserte vi voldsomt, og har da til slutt fått kommunestyret med på å ta tilbake igjen dette ågerlandskapet som var meint for nedbygging til hold dere fast, båtbutikker, jordbruksutstyr, salg av jordbruksutstyr, kontor og lager, tilbake igjen til matproduksjon. Ja, takk. Og det er et stas for at jeg håper at vår seier da blir et referansepunkt for andre som står i tilsvarende kamper. Og at det her ikke blir altså hvis vi oppnår det at det skal bli fryktelig mye vanskeligere å bygge ned jord, så er jeg fornøyd. Men dere vant jo den saken, og hva var det som fikk myndighetene til å falle ned på at jorda ikke skulle legges under betong da? Ja, vi lagde jo fryktelig mye bråk. Det var jo ikke en behagelig sak for en del folk. Det var folk som meldte seg ut av partiet sitt og inn igjen, og var mye løye. Det er snakk om langvarig bygging av engasjement, og så tror jeg det lå en latente frustrasjon på Jæren som andreplasset over at god jord stadig kan bygges ned. Det spilte vi på. Vi bygde kunnskap, trakk veldig mye på NIBIO, og så var det utslagsgivende krigen. Og det Arbeiderpartiet som var utslagsgivende i saken, som egentlig hadde tenkt å stemme for nedbygging, de sa at hadde det ikke vært for krigen, så hadde vi stemt for nedbygging, men på grunn av krigen, så går vi for vern. Og straks dere hadde vunnet fram i den ene saken, så dukket det jo opp nye forslag om nedbygging av jord. Hva dreier det seg om denne gangen? Ja, det er en sak som jeg ikke har gått så veldig inn i, for at nå skal jeg snart begynne å holde litt munn. Men det gikk ikke en dag etter at vårt kommunestyre i Time kommune da hadde vernet Re og Svertingstad, før akkurat de samme utbyggerne som hadde tapt, så også annonserte planene om å bygge ned ikke 200, men 800 mål matjord, myr og kystlinghei i nabokommunen, for å spille litt på denne her kommunedynamikken. Og den saken er ennå i det blå, hvordan den lander. Men jeg håper han starter for et annet utgangspunkt, gitt at man allerede har vunnet litt fram på jordvernet. Men kan du da utdype noe mer? Altså, hva er din erfaring med samfunnet eller politikken når det dukker opp sånne forslag som dette? Og for de av oss som har suttet i kommunestyret, så vet man jo hvor utrolig fristen det er når noen kommer med et ferdig forslag som skal skape aktivitet og arbeidsplasser og inntekter til kommunen og veldig mye mer. Hva tenker du om dette? Ja, jeg tror vi må se litt på mentalitet og kultur. Veksttankegangen ligger til grunn på Jæren, akkurat som andre plasser. Er du for jordvern, altså sier du nei til noe, så er du mot utviklingen, du er mot fremtiden, og du er mot arbeidsplassene. Det høres litt sånn karikert ut, men der, sånn er debatten av og til. Altså, en hver kommune vil ha vekst, de vil ha arbeidsplasser, de vil ha aktivitet, de vil få gang på det, og så er det svært sterke entreprenører på Jæren, altså den ekstremt dynamiske, driftige, handlekraftige region, som har store penger å tjene på å planere. De har, tror jeg, frem til nå i hvert fall hatt ganske en betydelig påvirkning på lokalt styre og stell. Og da har det oftest gått deres vei, altså kommunene i Rogaland og på Jæren særlig, det er noen av verstingene på nedbygging av jord, og det er av en grunn. Og nå har de fått seg en nasestyver, tror jeg. Men det ligger som sagt i kulturen, og jeg tror det er der vi må begynne hvis vi virkelig liksom skal
skal etablere jordvernet som den første tanken, altså hvis hensyn til jordvern skal være overordnet i arealplanlegging. Det er en mentalitetsendring som må til. Og så er det jo sånn at det å lage en plan for å bygge noe nytt og etablere oss videre, det er jo ikke en liten jobb man gjør i starten, og de fleste som gjør det har vel da erfart at dette samfunnet ofte svarer ja. Og jeg så at det var og det dukker opp nye eksempler hele tiden. Nå kom det her om dagen et eksempel fra Narvik-avisa Fremover om at fotballaget Bodø-Glimt vil bygge en ny stadion på 45 dekar god matjord. Og Naturvernforbundet har lagt ned et stort arbeid i det siste for å se på de kommende veiprosjektene, for å se hvor mye jord og skog og fin natur som da er bygges ned, for at man skal kanskje kjøre 10 kilometer mer i timen, som er selvfølgelig en fordel for næringslivet. Men hva tror du da om kampen for å bevare matjord fremover, i lys av både krigen og klimakrisen? Ja, jeg i lys av krig, altså jeg tror det blir lettere. Det vi må huske på er at det ligger fryktelig mye matjord inne for fall i eksisterende kommuneplaner. Det var vel Nasjonen som brakte nyheten om at i planene til ikke engang alle Norge sine kommuner, så ligger vel inne 83 000 dekar nå. Og bare i matfylket Rogaland så ligger det inne 23 000 dekar for nedbygging, og da har vi ikke engang nevnt ny E39 eller disse andre store infrastrukturprosjekter som heldigvis begynner å bli debattert nå. Ikke sant? Trenger du 110 som tenker fryktelig mye mer myr, vei, natur og jord enn 90 og så videre. Og så jeg tror at i lys av økende bevissthet, altså for krigen selvsagt, som vi da ikke har sett de mest alvorlige utslagene av ennå, det kan vente på seg et par år, pluss klimakrisa, pluss bevissthet om naturkrisa og kunnskapsbygging om dette, så tror jeg liksom det er en del gode ting for jordvernet da, selv om det er høyst dramatiske for kloden som sånn, som sammenfedler, og som gjør at vi vil få mer oppmerksomhet om dette her, rett og slett, at det blir lettere. Men myndighetene har jo ikke sagt et mål at man skal slutte med å bygge ned matjord, men har sagt at man skal redusere, at målet er da at man maksimalt hvert år skal bygge ned 4000 dekar. Det var før, ja. Ja, og så har det nå blitt senket til 3000 dekar, og det vil tilsvare en reduksjon på ca. 140 fotballbaner innen 2025, som så vidt jeg skjønte på Nasjonen. Men det er også, en dekar er jo da 1000 kvadratmeter. Men hva tenker du om dette målet? Er det altså når myndighetene går ut og sier at ja, man skal ikke bygge ned like mye som før, men man kan allikevel bygge ganske mye. Hva tenker du om det? Hva slags invitt gir det til samfunnet? Ja, jeg er for det første veldig opptatt av ord, så jeg synes at nasjonalt jordvernmål er feil ord. Det burde hette nedbyggingskvote, for at det sier mye mer om hvem vi faktisk er i ferd med å gjøre. Så er selvsagt 2000 dekar som de vil komme til nå bedre enn både 3 og 4, men det burde være 0. Det er sånn at altså, 2000 dekar i året, på 10 år så er det 20 000 mål. På 50 år så er det 100 000 mål. Og det er jord som da er ugjenkallelig bygget ned, sant? Hva slags rett har vi på vår korte vakt i historien til å bestemme at dette er greit på vegne av alle de andre som kommer etter oss, da, som ikke har tilsvarende mulighet til å fø seg, som vi har, for ikke å snakke om alle andre arter og biotoper og sånne ting som vi deler plassen med. Så mål er bra, det skaper oppmerksomhet. Jeg skulle ønske at dette nedbyggingskvoten er jo gjaldt for dyrkbare jord, ikke bare dyrka jord. Det er egentlig svaret mitt, at det må bli strengere enn som så. Vi må ha høyere ambisjoner, for det er såpass mye som står på spill. Men bør man rødliste matjord? Ja, det er faktisk ditt forslag. Det skrev man om i Bondevennen. Det er lenge siden. Ja, og det er, ja, absolutt. Absolutt. Altså, matjord har ikke noe særlig vern i praksis i dag. Vi har store naturreservat, vi har parker og så videre. Det er det stor bevissthet om. Mens kommunene da er satt til å, sånn som i praksis ser, skalta og valta da, med en matjord som har et mye i praksis mindre vern. Så ja, jeg synes rødlisting er, det høres strengt og korrekt ut. Men så er det jo sånn som vi var inne på i starten, når man sitter i et kommunestyre, så skal man også sikre arbeidsplasser, man skal sikre inntekter til kommunen, og man har et ansvar som går ut over bare én ting. Frykter du at man, hva skal jeg si, at det kan bli vanskelig å opprettholde vekst og aktivitet i kommunene hvis man blir veldig streng på dette? Det er en kjempeviktig diskusjon, men nei, altså jeg tror det handler her om å vedgå
alvoret i situasjonen. Altså, det jo de færreste som egentlig tok til seg alvoret, den alarmerende alvoret i klimakrisen og i naturkrisen, og som ikke helt klar. Altså, det ganske mange folk, tror jeg, som ikke helt bevisst forhold til hvor lite matjord vi har her i landet. Så da tenker jeg at vi må vedgå alvoret, vi må være litt sånn mindre, det ikke noe vanligt å bruke disse ordene, men litt mindre menneskesentrerte i måten vi tenker nåtid og fremtid på. Vi må være litt mindre generasjonsblinde, og også liksom innbefatte kommende slekter. Og så må de ytterst få områdene i dette landet som liksom fortjener betegnelsen matfader, Trøndelagen, Viken, Oslo, tenke mye smartere om allerede etablert areal, altså fortettet. Og det kan du i for seg bare gjøre til en viss grad før folk ikke synes det er noe kjekt å bo der, så det også en ting en må tenke på. Vi må også kanskje ha en litt vanskelig samtale om ønsker vi flere folk til å etablere seg i disse matfader. For igjen, altså, det finnes en grense for hvor mye du kan fortette. Mye vil uansett ha mer. Folk vil ut i tilrettelagte friluftsnatur. Du trenger infrastruktur hvis du har vært flere folk, uansett hvor høyt og tett de bor. Så jeg tror at det til grunn for jordverndebatten fremover, eller for jordvern i praksis, så må vi rett og slett tåre å tenke tanken på at vi må la være mer. Og så må jordvernet opp på et høyere forvaltningsplan. Kommunene har vist at de ikke klarer det. Jeg tror det må opp på statlig plan. Gjerne i samarbeid med kommunene på et eller annet vis, men da skal heller ikke målet være sånn som de som ivrer for kommunesammenslåing på Jæren nå, og sammen finne litt smartere nye bostadfeltareal eller næringsareal. Da må målsettingen være at vi skal ikke bygge mer. Vi skal heller ta bedre vare på de områdene vi allerede har bygget ned. Og så kan det være snakk om kompensasjon eller økonomiske ordninger, sånn som for eksempel å fordele personbeskatninger utover kommunene for å kompensere de kommunene som ikke liksom får tiltrekke seg mer folk eller arealkrevende næring. Det jo en diskusjon man kjenner fra de kommunene som ville bygge ut vassdraget sitt, og som ikke fikk lov til det, og som dermed gikk glipp av langvarige inntekter. Mm-hmm. Så det var en god idé. Men tusen takk skal du ha. Applaus til Botil Nordsletten. Da skal vi videre til neste person, som Erling Åseng. Du kan komme opp her. Hva skal til for at Norge og bonden ytterligere kan bidra til økt matsikkerhet i en tid med krig og klimakrise? Erling Åseng, du er bonde, og så jobber du på rådhuset, jeg tror det er Vingelen, ja, med bedriftsrådgivning og landbruksutvikling. Mm-hmm. I tillegg så er du styremedlem i Norges Bondelag, som har hendene fulle akkurat nå med jordbruksoppgjør. Du bor og driver i Tolga, som er en kommune i Østerdalen i Innlandet, med om lag 1700 innbyggere. Mm-hmm. Mesteparten av kommunen er Snøyfjell. Men hvordan kan bønder et såpass karrig sted bidra til å sikre matforsyning i den tiden vi går inn i nå, og der klimakrisen øker behovet for å være mer selvforsynt? Arne var litt inne på det, men du står med begge beina i det. Ja, takk for det. Ja, Arne Barndalen foredro jo hele det store bildet, og det er jo egentlig det jeg må gjenta da, at Norge, hvis du ser et kart over Europa, over hvor det er dyrka jord og dyrkbar jord, så er Norge nesten et svart felt. Du har noen sånne gule striper akkurat med jern der Botil bor, og rundt Oslo og Trondheimsfjorden, ellers er det helt svart. Vi har altså 3% av landarealet vårt som er dyrka jord, og er vel sammen med Island helt i bånd på den statistikken. Så hvis vi skal bidra i matfatet globalt, og kunne bidra i alle fall med å produsere for egen befolkning, så må vi bruke hele norske arealet, oppover langs kysten, innover i Dalene, oppover i Nord-Norge. Og det er 2/3 av den jorda vi har, av de 3%, er jo bare brukbar egentlig til å dyrke gras, som må gjennom en dyremave før det kan bli mat for deg og meg. Så ja, for enkelt. Det kan vi si litt grann om. Mye av arealet vi har i Norge, det egner seg ikke til produksjon av korn og grønnsaker. Og man må altså ha et dyr til å være innom der og spise det som kalles da grovfôr, som da kalles igjen et grovfôrbasert distriktslandbruk. Men det er jo veldig vanskelig å se for seg at dette er et jordbruk eller et landbruk som er, hva skal jeg si, lønnsomt etter dagens modeller, sammenlignet med industrilandbruk i for eksempel Danmark da. Hvordan ser du på det perspektivet? Ja, alt er relativt her i verden. Ikke noe av norsk landbruk er
egentlig veldig lønnsomt i et internasjonalt perspektiv hvis du hvis du på en måte markedsretter alt dette her. For 10 år siden så kjørte jeg opp fra Berlin og hemat på den tiden her og kom oppover de store slettene i Nord-Tyskland oppover med toget til Danmark, Sør-Sverige og så passerte grensa i Halden og da var det grått gitt. Så dette her bildet veldig relativt så så vi ikke konkurransedyktige i et internasjonal kontekst. Men matproduksjon handler faktisk om å sikre en basisfunksjon i samfunnet langt utover det å kunne produsere noe til en internasjonal matvarepris. Men det mange av de ressursene vi snakker om nå som uutnyttet? Ja, det klart. Vi ser over, oppover i Nord-Norge, som bekymrer meg veldig mye i dag, det jo at veldig mye areal begynner å ligge brakk. Og vi får verdikjeder for matproduksjon som begynner å svikte. Sånn som vi ser i deler av Nord-Norge, så hele verdikjeden under press. Og når, for eksempel, det må du forklare litt nærmere. Ikke sant? Hvis du skal produsere kjøtt og mjølk i Finnmark og Troms, så må du ha foredlingsanlegg, du må ha distribusjon og transport dette her. Nå volymer og presset mot, enkelte elementer i den verdikjeden så stor, altså lønnsomheten for samvirkebedriftene med å opprettholde de her anleggene så under press at vi kan risikere at denne verdikjeden ramler sammen. Og det noe som, som det beste bolverket for å holde på norsk matvareberedskap, så at vi må ha intakte verdikjeder og landbruk over hele landet som går kontinuerlig. Når dette her borte, så det utrolig vanskelig å gjenopprette det. Derfor det så viktig å ta vare på landbruk i hele landet og bruke hele arealet. Det handler om å ivareta intakte verdikjeder. Ja, intakte verdikjeder, det skal vi huske på. Så det dette at vi har lest i både Bondevennen, Bondebladet, Nasjonen og Aftenposten og DN og så videre, at mange bønder vurderer å gi opp i Norge. Strømmen dyr, drivstoff dyrt og gjødselen dyr. Hvordan vil du beskrive den situasjonen mange bønder står i? Ja, da griper vi jo rett inn i jordbruksoppgjøret, men du kan få en shortcut på det. Det krise. Det akutt krise. Norsk landbruk en marginal næring når du ser på lønnsomhet. Men utenfor at mange av oss som driver bønder, vi begynte ikke som bonde fordi at det var så fryktelig lønnsomt, men det den glede over å produsere mat, det den historiske tradisjonen vi går inn i, som går langt utover det med å drive få mest mulig penger ut av dette her. Og det preger også norsk landbruk på godt og vondt. Det investeres fordi at du ønsker å utvikle garden for å produsere mat slik generasjoner har gjort før deg, og ta vare på den matjorda, og bruke de ressursene langt utover det å skape høyest mulig avkastning. Og det gjør at landbruket er ekstremt sårbart da, når vi får kostnadsøkninger på 200-300%, så forsvinner hele bunnen i den økonomien. Så i dag snakker jeg med mange bønder som i akutt krise faktisk, for de har ikke likviditet, og de har ikke penger til å gjøre opp regningene sine. Så det ikke juks. Sånn det. Ja, så var det sånn at min kollega Anders Bjartnes på Energi og Klima, som sitter der, han har skrevet om dette med mat i noen år på Energi og Klima. Og han skrev at vi må ha mat også om 100 år, og en fremtid der klima villere, varmere og våtere, og der de globale ressursene skal strekke til langt flere mennesker enn i dag, så betyr det at man må ta vare på jordbruksarealet på en god måte. Men dette som han har skrevet om, dere har snakket om, og mange nå har diskutert, begynner den erkjennelsen å sige inn hos flere? Ja, det tror jeg. Men sånn som Botil Nordsletten refererte til et parti som snudde fordi krigen i Ukraina plutselig dukket opp, altså blir skremt over sånn kortsiktighet. Det å skape god matjord tar jo generasjoner. Det tar 1000 år å skape 1 centimeter god matjord, ikke sant? Så sånn sett ikke dette her noe du kan drive og skatte og valte med litt etter eget for godt befinnende. Vi må nødt til å ha en helt annen langsiktighet rundt arealforvaltningen vår og bruken av arealet våre. Så jeg veldig glad for at den diskusjonen kommer opp nå, for den veldig viktig. Men så det jo dette med krigen kom inn, sa du, som en faktor. Men man har jo visst om klimakrisen. Men den har altså ikke påvirket til å tenke omtrent sånn som en akutt krig. Nei, og den adresserer da til stortingspolitikeren her. Det å kunne tenke litt mer langsiktig utover det å være opptatt av å få noen raske politiske poenger, slik en del av politikken dessverre i dag. Legg noen langsiktige planer, lage en masterplan, slik Arne Bardalen dro opp rundt dette her med å tenke
en helhetlig beredskapspolitikk rundt norsk matproduksjon. Jeg tror det fryktelig, fryktelig viktig, for det vi ser i dag at kortsiktigheten og manns minne så utrolig kort, og dette her matproduksjon produksjon med lange ledetider. Det tar lang tid fra jeg dyrker opp nytt areal til jeg får god avling der, og jeg kan levere et dyr til slakt som blir mat for deg og meg. Det tar en fryktelig lang tid, og det langsiktige investeringer, og da trenger vi også forutsigbare rammer, og et samfunn som ivaretar dette her i et langsiktig perspektiv. Og så kort, går det an å se for seg at man ikke trenger å gjøre alt som man har gjort før? Kan bønden også tenke seg at man kan gjøre ting på en ny måte? Ja, vi synes, som ikke er så billig, som ikke er så dyr, for eksempel? Ja, vi kan sikkert gjøre ting på en ny måte, og vi kan sikkert bli bedre. Og bønder så mangt. Det alt fra folk som driver knakende godt og har advokatpraksis på si, til folk som sliter for å overleve i et marginalt område, men det som en inntekt. Så naturligvis kan bønder bli bedre, men jeg tror ikke det på en måte feil spørsmål. Vi må se på hvordan vi kan bruke arealer og utnytte dem på best mulig måte, og så skal vi naturligvis være effektive, og vi ser jo det at bønder tar bruk ny teknologi, og det styrer også utviklingen ved siden av det med politikk. Mjølkeroboten har jo vært en premissleverandør for hvordan landbruket utvikler seg på godt og vondt. Det får virkninger ved siden av det politiske i landbruket som styrer veldig naturligvis. Mm. Så det sånn at landbruket også en betydelig klimagassutslipper? Hvordan jobber dere med det? Ja, norsk landbruk det eneste landbruk i verden som inngått i avtale med staten om å kutte sine klimautslipp. Vi skal kutte våre utslipp med 5 millioner tonn CO2-ekvivalenter innen 2030, så vi har laget vår egen klimaplan. Men hovedinngangen vår til den at vi må kunne gjennomføre en klimakutt i landbruket uten at vi heller ut ungen med badevattnet. Det vil si at vi må ikke redusere produksjonen vår, for da biter vi oss selv i halen. Litt av problemet i klimadebatten ensaksfokuset, at du ikke tar inn over deg bærekraftperspektivet som Arne Barndalen var innom. Vi nødt til å tenke helhetlig rundt dette her, fordi at det hjelper ikke å kjøpe kikerter og linser fra Middelhavsområdet, som det området som ifølge IPCCs rapport nå vil lide hardest under en 2-graders økning av temperaturen. Det betyr at det tilfanget på plantekost vil kanskje ikke være tilgjengelig med noen år, så vi må ruste vårt eget landbruk for å produsere mer planteprodukter, men uansett så vil en norsk matvareproduksjon måtte bety kjøtt og kjøttproduksjon og animalske produkter. Det kommer vi ikke utenom. Nei, det vel de som skal da dra nytte av grovfôret. Men tusen takk skal du ha. Du tilgjengelig både etterpå og hvis vi trenger litt spørsmål til slutt. Tusen takk, Erling Aaseng fra Norges Bondelag. Så kan neste innleder komme opp, det Anne Ekornholmen. Hvilken rolle kan jordbruksoppgjøret spille når det gjelder fremtidig matsikkerhet i en verden med krig og klimakrise? Anne Ekornholmen, du politisk redaktør i Nasjonen. Og du skrev for litt siden at norsk landbruk og samfunn står, som helhet står i en perfekt storm. En spesielt dårlig situasjon forårsaket av kombinasjonen ugunstige omstendigheter på samme tid. Så vi har invitert deg i dag for å forklare oss litt om dette med landbruksoppgjør og hvordan det ligger til grunn for mye av diskusjonen. I bunnen ligger inntektsgapen mellom bønder og andre yrkesgrupper. Mange matprodusenter har kommet til skjæringspunktet. Er det virkelig verdt? Hvorfor vurderer mange bønder å legge ned? Kan du forklare? Ja, det har jo i og for seg flere egentlig vært inne på allerede. Og det handler jo om at inntekten ikke står i stil med innsatsen, rett og slett. Veldig mange har investert stort og har stor gjeld, men opplever da ikke at det blir noe overskudd av den jobben man legger ned. Også bønder har bare 24 timer i døgnet, og folk jobber 365 dager i året. Dyra trenger mat hver dag. Det er vanskelig med avløsere å få rett og slett ha fritid med familie. Og mange bønder har gjort det som det er lagt til rette for, å drive større og større, og som man politisk har ønsket at det skal være stordriftsfordeler og den strukturendringen som landbruket har vært igjennom, og opplever allikevel at man ikke får igjen for jobben. Da. Kanskje jobber bare mer og mer og mer over større og større arealer, og det opplever nå mange at ikke går lenger, rett og slett. Derfor så har mange nå meldt dyra sine til slakt i påvente av det oppgjøret som er under forhandling.
Men du må si litt mer om dette her. Er det veldig farlig at noen bønder legger ned, og at andre overtar jorda? Nei, både ja og nei. Altså ikke i seg selv. Så, og det er... og det er det som har skjedd. Mange har gjort nettopp det. Vi har jo hatt mange historier i nasjonen om folk som faktisk driver litt om 17 gårdsbruk. I Setesdal så slås alt sammen, ikke sant? Man tar over når naboen legger ned. Og du kan se det på en måte som at den enes død er den andres brød, og da får den et større område å drive. Men det som blir utfallet av det er såkalte dekk- og dieselbønder, som kjører gjennom hele bygda. Altså der jeg bor så var det i gamle dager mange gårdsbruk. Nå er det en mjølkebonde, og de skal ha gras til sine dyr. Kjører da over hele bygda og bruker leiejord. Sitter på traktoren. Og igjen tilbake til det at døgnet har bare 24 timer. Og det er en grense for hvor effektiv et menneske kan være, for å si det helt enkelt. Så de stordriftsfordelene og den strukturrasjonaliseringen har på en måte et tak. Mange driver da alene, ikke sant? Og det er en grense for hvor stor man kan bli, rett og slett. Nå er det 38 000 jordbruksenheter, eller bønder, kan man si. Og det har blitt færre og færre. Men jorda er jo i stor grad i hevd. Altså, nettopp det du sier, man har lagt under seg andre gårdsbruk. Da. Men så har jo det koster å drive jordbruk i Norge. Og en av de tingene som koster er jo dette importvernet. Jeg skal bare ta kjapt gjennom det. Og det har ofte blitt angrepet politisk, at man har et importvern på en del av de produktene som produseres i Norge. Så har man mindre importvern på andre ting, som for eksempel sukker, ris, tropisk frukt og så videre, der man ikke har noen ting selvfølgelig. Men hvordan er holdningen til den ordningen nå i våre dager, tenker du? For da jeg begynte å skrive som journalist i Dagbladet, så var dette en gjenganger, men det er jo nå snart 30 år siden, liksom dette dyre importvernet og dette dyre jordbruksoppgjøret og så videre. Ja, altså importvernet er jo på en måte en litt sånn, det er en antimarked installasjon på en måte, en forordning for å sikre norsk landbruk et konkurransefortrinn, da, rett og slett, og sikre det at det faktisk er matproduksjon i et land som der det i gåsøyer ikke egner seg å dyrke alt mulig. Hurdalsplattformen, som Arbeiderpartiet og Senterpartiet regjerer på, den er opptatt av å sikre importvernet for norsk jordbruk, og sørge for at, for dette handler jo også om at man sikrer et matmarked i Norge, og sikrer ikke minst ringvirkningene, som man har også vært inne på, at det er en matindustri og en foredlingskjede. Så det vil alltid være debatt om importvernet og toll, hvordan man skal regne tollvernet. Men at det, jeg tror det ligger ganske bredt til grunn da, fortsatt. Så er vi midt i et jordbruksoppgjør. Det høres voldsomt ut når kravet fra bøndene kommer på 11,5 milliarder. Kan du rydde litt for oss i dette begrepet? Altså, hva er i dette beløpet? Hva er hva her? Ja, det er jeg sikker på at Ås Eng kunne rydde veldig mye bedre opp enn i meg, men det er sånn at 11,5, det er selvfølgelig høyt. Det er jo alle enige om. I det tallet så ligger det ønske om dekning av ekstreme kostnadsøkninger. Egentlig på 8 av de milliardene er snakk om å... Drivstoff, gjødsel, strøm? Ja, ja, ekstraordinære utgifter, rett og slett. Noe av det, 2,4 tror jeg det gjelder for 2001 og 2002. 5,6 av det er liksom estimert for 2023. I tillegg til det så kommer da ønske om økt inntekt, som alle ønsker, og da langt på vei ønsker om å dekke det inntektsgapet som er mellom bønder og andre yrkesgrupper. Så, og det er jo der spørsmålet egentlig står, eller det er mange spørsmål her, men det er der hovedutfordringen ligger da, mellom det kravet som er kommet og tilbudet som er kommet fra staten. Så da får vi bare vente og se, for statens tilbud er på 10,5 milliarder. Og det virker kanskje litt rart å snakke om dette på en klimafrokost, men dette med landbruk og dette med å holde jorda i hevd er jo et veldig viktig biprodukt av hele klimadiskusjonen. Men matsikkerhet, som jeg snakker om, er mer og mer aktuelt. Fra ditt ståsted i nasjonen, tror du det som har skjedd både med de nye rapportene fra FN og med krigen i Ukraina,
Kommer det til å påvirke folks holdning til, til matproduksjon i Norge og til bonden? Ja, jeg, sånn som det ser ut fra der jeg sitter, så gjør det utvilsomt det. I bånd av det ligger koronapandemien, som jeg tror åpnet manges øyer for at noen butikkhyller kunne bli tomme. Noen stod der og vurderte om man skulle hamstre eller ikke, og skulle vi ha gjær og mjøl og sånn. Og så kommer... Så, og det kommer også en, det jo en bevissthet om at kanskje man skulle sette noen poteter selv, ikke sant? Altså det en sånn, på, litt sånn tanke om litt selvforsyning, jeg ikke skader ikke å ha en balkong her og der med litt med sånn, men, men i det store og hele så tenker jeg at det, altså den bevisstheten veldig bra da. En ting at vi i Nasjonen skriver om det, det ikke så rart, men det gjør også Dagens Næringsliv og NRK og A-magasinet og har store reportasjer om mat og hva kan du dyrke selv og hvordan henger ting sammen da. Og vi ser selvfølgelig med krigen at ting ikke så sikkert som vi vant til. Og så forsyningslinjer og import og eksport usikkert da, så det helt sikker på at det, den forståelsen norske bønder og bønder generelt har nå i opinionen, kan du si, den større enn på lenge. Du blir sittende der, så tar vi det opp igjen etterpå eventuelt. Ja. Tusen takk skal du ha. Vi skal rette over på politisk samtale. Takk så lenge. Da det Alfred Bjørlo. Du kan komme opp. Du sitter jo på Stortinget for Venstre i næringskomiteen. Så det Per Martin Sandtrøen, som sitter da som medlem i Stortingets finanskomitee for Senterpartiet. Og du vikar for Geir Pollestad i dag, som måtte kaste inn håndkle på grunn av ja, noe sykebarn, et eller annet sånt. Så det fint at du stiller opp på kort varsel. Du jo da nyvalgt stortingsrepresentant i høst. Sitter på Stortinget for Senterpartiet. For det var noen som sa til meg, han sitter for Arbeiderpartiet, men det din bror. Ikke sant, ja. Så da det to av dere. Før vi starter noe som helst her nå, så må vi innom det internasjonale perspektivet. For når man snakker om lønn, drift og alt det som skjer i Norge, det viktig, men det internasjonale perspektivet nå veldig skremmende. Fordi det tørke i India, problemer i Kina, tørke i Sør-Afrika og mange, mange steder. Og Norge sitter her og på en måte... hva skal jeg si, får store inntekter på grunn av krigen. Det kan man jo bare si, det gjør man jo når man en gassleverandør. Hvordan kan man sette de to tingene sammen her? Hvilket ansvar har Norge for å se utenfor verden? Du kan begynne, Alfred. Ja, nei, det, jo, altså, det jo sånn her som i de aller fleste andre kriser og kriger, at ja, vi får merke konsekvenserne, men det ingenting mot hvordan det fattigste i verden får merke konsekvenserne. Det alltid de som får svi mest, og sånn er det i det tilfellet her også. Og det klart at vi må se både det nasjonale og det globale i sammenheng. Det ingen tvil om det. Og det jo slik nå, for eksempel, nå snakker vi om kanskje må vi flytte nødhjelpressurser fra det vanlige nødhjelpsbudsjettet til Ukraina, samtidig som vi vet da at behovet for hjelp, akutt hjelp i de fattigste landene i verden, nå tror jeg det blir større enn noensinne fremover. Så det noe med at vi må faktisk greie å ha full trøkk på å hjelpe de fattigste også. Og så det jo, vi kommer vel tilbake til det, men det jo klart, altså klimaendringene ligger jo så bak teppet over veldig mye av dette. Og at vi tar vårt leierskap internasjonalt i å få stoppet klimaendringene, vi som er et av de landene som er en stor årsak til at klima endrer seg også, fordi vi en av verdens største olje- og gassprodusenter. Det ansvaret må vi også ta, og vi må gi nødhjelp, men vi må ikke glemme jobb nummer en og nå er faktisk å stoppe bruken av fossil kål, olje og gass, og stoppe og begrense de katastrofale klimaendringene. Det kommer vi tilbake til. Så var det til deg fra Senterpartiet, dette med å være solidarisk med resten av de verden der både sult og nød truer med stor fare for ustabilitet og folkevandring og så videre. Hvordan kan man som et regjeringsparti da rett og slett tenke seg til å bidra her? Det mange ting man kan gjøre for å bidra. Først det du startet med, da, altså, jeg ser jo ikke som en motsetning. Ja, det jo et faktum at Norge har ganske høye eksportinntekter nå på olje og gass. Samtidig, for eksempel når presidenten Ukraina talte til Stortinget, så var det jo dønn tydelig på det at Norge nå fortsetter å levere både olje og gass til Europa, var svært, svært viktig. Og ikke minst veldig, veldig viktig for Ukraina. Så det jo ikke en motsetning her. Men det som bra jo at det kommer penger inn, hvis man skal si at det noe bra ved dette. Og hva skal vi gjøre med de?
Vi har et klart ansvar for å bidra, og det skal vi i høyeste grad gjøre. Jeg vil jo starte med å rose eller hele initiativet dere har tatt her til debatten, da, både om nasjonal og global matsikkerhet. Jeg husker jo da jeg begynte å jobbe for stortingsgruppa til Senterpartiet høsten 2014, så jobbet jeg som rådgiver for Liv Signe Navarsete, som satt i utenriks- og forsvarskomiteen. Og da satt hun seg liksom, tre veldig tydelige mål for debatter og ønsker å løfte. Det ene var rundt handelsavtaler, både EØS, men også TISA, TTIP. Det andre var om forsvar, og det tredje var om global matsikkerhet. Du kan si at debatten om forsvar det gikk som bare juling. Altså, det var liksom debatt om Andøya, om helikopter i nord, om nedbygging av hæren, heimevernet. Og debatt om internasjonale handelsavtaler ble også ganske stort engasjement rundt. Det ble dannet Facebook-grupper og masse engasjement. Men det tredje området vi ønsket å løfte, nettopp global matsikkerhet, der var det veldig krevende å få mye det var veldig vanskelig å få mye oppmerksomhet rundt det. Altså vi slet med å få debatter i media, slet med å få egentlig debatter mot andre partier, og det ble liksom trøkket litt på skuldrene av det egentlig. Det var kanskje sånn, ok, selvfølgelig Senterpartiet snakker om global matsikkerhet, men hva så? Det var litt det vi følte av det. Så jeg vil bare starte med å si at det er et utrolig viktig tema dere tar opp nå, og regjeringen nå har jo vært veldig tydelig på blant annet at vi ønsker å satse mer på landbruksbistand, og allerede i statsbudsjettet nå så bevilget vi jo 500 millioner kroner mer til det. Så det er jo sånn helt konkret, et helt konkret grep. Ja, og landbruksbistand det går jo ofte til de små enkelstående bøndene, og de har mye å bety for matsikkerheten veldig, veldig lokalt. Men så er det jo sånn at, for hver 0,1% man klarer å begrense, unnskyld, for hver 0,1 grad man klarer å begrense den globale oppvarmingen, det er kanskje det viktigste bidraget man kan gjøre til fremtidig matsikkerhet. Og Norge henger jo veldig etter sine egne klimamål. Det er lite som tyder på at man ligger inne til å klare de målene man skal ha i 2030. Så skal man på en måte ta det alvorlig dette med matsikkerhet, så må man jo få trøkket opp her, og det er vanskelig å få øye på et veldig trøkk i Norge når det gjelder å kutte klimagassutslipp. Alfred? Altså, dette er jo en av de store politiske debattene der det er reelle politiske uenigheter i Norge. Litt sånn enkelt sagt mot de gamle ja til oljepartiet og de små partiene som også sier at vi er nødt til å ta den store debatten om norsk olje- og gassproduksjon er forenlig med klimaløsningene. Men det store nye som har skjedd nå i norsk klimapolitikk, det er at vi har sluttet oss til EU sin felles klimapolitikk, som ikke lenger, så gjør at fra nå av er ikke det lenger bare å sette et fint mål som vi ikke når, og så, ja, så setter vi et nytt mål. Men nå er vi faktisk forpliktet, og det får nær sagt juridiske følge hvis vi ikke nå gjør klimakutt hvert eneste år fram mot 2030. Så nå har vi kommet inn i, heldigvis, fra den litt sånn særnorske oljebobla, inn i en felles europeisk virkelighet der det er alvor med å kutte klima. Og der også har vi jo sett en veldig spennende ny dynamikk nå etter Ukraina, når nå EU virkelig sier at ja, det er jo rett på kort sikt, så må norsk olje og gass inn, det må være en del løsninger. Men det Europa også nå sier, er at nå setter en full fart på å gjøre Europa uavhengig av olje og gass, og over på fornybar i et enda raskere tempo. Og det må vi være med på. Og det tenker jeg er i hvert fall kanskje det aller viktigste vi nå kan gjøre, være med i det felles europeiske prosjektet om å lede an i verden på raske klimakutt og over til en fornybar verden, og at vi er med på det for fullt. Og så pleier jeg ofte å henvise til Parismålet, der det står i paragraf 2c at man skal lede de store pengene. De store investeringspengene skal over i investeringer som leder oss til nullutslipp, som leder oss til å nå Parismålet. Er man på vei der i Norge, tenker du nå? Leder man de store innsatsfaktorene, de store investeringsmidlene, går de til ting som får oss til å nå nullutslipp, eller går de til andre ting? Jo, jeg vil si det er et stadig sterkere fokus på det, og søker du etter klima i regjeringsplattformen, så ser du jo det er nevnt gjennomgående gjennom hele plattformen. Men er det blitt praktisk politikk? Ja, det spørs jo hva du snakker om da, men det er jo praktisk politikk på en rekke områder, enten det er satsing på å fange mer CO2 i skogen, at vi bruker offentlig sektor til å etterspørre gode klimaløsninger. Ja, det er rekke områder vi peker på det. Kort til deg. Ja, altså jeg tror vi er ikke kommet langt nok der i det hele tatt. Altså vi er et oljedrevet samfunn enda. De store motorene i økonomien vår er
olje- og gassselskap enda. Tar du et selskap som Equinor, så gjør de masse bra på fornybar. De er med i masse spennende prosjekter, skal honnør for det. Men de store verdikjedene der er på olje. Og jeg må jo si, gikk det kaldt ned ved ryggen på meg og se fremsiden på Klassekampen for noen dager siden, og se at vårt statlige oljeselskap tenker det skal bli det siste selskapet i verden som tjener penger på olje og gass. Fordi vi er verdens rene olje og gass. Og det er en spådom. Det er en måte å tenke på. Jeg spår 5 år frem i tid, kommer vi til å bare snu oss vekk og skulle ønske det aldri hadde stått der. For det er en helt totalt forkastelig tanke. Men her i denne forsamlingen så pleier vi ofte å invitere til, eller med jevne mellomrom, å diskutere til en diskusjon som vi kaller hvordan avrunder man oljealderen med stil. Så da tenker jeg vi fortsetter den debatten der til en gang der det står øverst på agendaen, men det var meg som brakte det opp, og dette blir vi nødt til å diskutere mye mer om. For vi skal jo nå Paris-målene. Så er det dette med selvforsyning, og vi snakket om i sted at det er vanskelig å være kommunepolitiker, vi må snakke litt om forvaltningen, det er vanskelig å være kommunepolitiker og skulle ta vare på matjord. Så var det noen som reiste spørsmålet, hører dette da hjemme på kommunalt nivå? Bør man ikke bare si at denne ressursen med matjord er så viktig at dette må staten ta seg av? Hva tenker dere om det? Du kan begynne. Jo, for første igjen da, veldig bra at dette diskuteres, og så er det klart at det er et stort behov for mer bevisstgjøring rundt det i det politiske miljøet. Senest for et par uker siden så debatterte vi jo i stortingssalen stortingsmeldingen om bærekraftsmålene, og da hadde jo da i kommunalkomiteen, ja, så hadde medlemmene fra Høyre og Venstre lagt inn en merknad hvor de kritiserte regjeringen for at vi hadde flott et tydeligere mål egentlig, at vi hadde skulle halvere omdisponering av matjord, men da var kritikken i merknaden at vi hadde halvert målet. Ja. Og det er jo det er fort gjort at det blir en bom, men det viser på en måte at det har vært flitt oppmerksomhet rundt det. Det var jo en veldig tydelig målsetning vi hadde. Men i praksis er dette vanskelig på kommunalt nivå. Ja, ja. Hvorfor skal kommunene ha ansvar for noe de helt åpenbart ikke klarer å håndtere ofte? Altså, det er et godt spørsmål. For en del år tilbake så viste vår nestleder, Ola Borten Moe, til at jordvern, eller matjord er jo en nasjonal ressurs. Kanskje burde vi ha et nasjonalt jordvern, pekte han på. Men regjeringen er ikke der nå, men vi har veldig tydelige målsetninger for å redusere omdisponeringen av matjord. Ikke for å slutte å bygge på matjord, men redusere det. Ja. Alfred. Ja, altså, det er et vanskelig dilemma, men og litt av utfordringen er at du må ha engasjementet både på nasjonalt og kommunalt nivå. Altså, du kan ikke komme der så du er litt... Altså, ta eksempel rovdyrpolitikken. Altså, den er helt nasjonalt styrt, og så får du masse kommunal motstand for den følelsen overkjørt, det samme sett på vindkraft. Altså, hvis det er bare sånn at staten bestemmer og kommunen sitter og føler det overkjørt, så er det litt ute å kjøre. Så det, altså, ja, det vet jo du alt om, som har vært ordfører i mange år. Ordfører, så engasjementet må være på kommunalt nivå også. Men, altså, men jeg tror nok at løsningen er det at du må sette et nasjonalt mål som er altså, nok i nærheten av et null krav på nedbygging av matjord. Det vi har sagt i Venstres stortingsvalgprogram nå er at vi mener vi skal ha nasjonal politikk på å si nei til nedbygging av matjord til bolig, næring, alle andre formål enn åpning for at store offentlige fellesprosjekt, altså offentlig felles infrastruktur, kan du måtte vurdere fra tilfelle til tilfelle. Utover det skal du ha et forbud mot nedbygging av matjord. Men du må likevel ha engasjement på kommunalt nivå. Da må du ha gode arealplaner, altså kommunene må rett og slett ha gode samlet planprosesser der du får sett arealbruk i sammenheng, da er det mulig å beskytte matjord. Og det er det vi er med på å gjøre lokalt også. Vi har hatt gamle planer der de legger inn i matbygging av matjord, jeg skal innrømme, det har ikke vi reversert, og en del av det har blitt bygget ned. Blant det var til å høre Botil om felleskjøpet, så er det akkurat det samme hos oss. Felleskjøpet bygger ned den beste matjorda med parkeringsplasser. Det er jo et paradoks. Ja, det kan vi jo komme litt tilbake til, ja. Problemer i landbruket og klima og ja. Matjord. Det håper vi får snakke litt mer om. Men uansett, det er mulig å planlegge. Og jeg er litt opptatt av at ja, vi må ha høye nasjonale mål, men det kan ikke være fordi kommunen ikke klarer det, og dere skjønner ingenting. Du er nødt til å ha engasjementet ned på kommunalt nivå også, og kommunalpolitikere og befolkning lokalt som ser verdien i å ta ned på matjord. Og at verdien er noe annet enn at staten har bestemt at vi ikke skal gjøre det. Men hva med sånn å rødliste matjord, og bare si at nå er matjorda så trua? Det er så lett å si ja til å bygge både båtbutikker og alt mulig annet som man måtte ha lyst på, fordi man trenger vekst og arbeidsplasser. Hva med å rødliste noe som er såpass, som vi har så lite her i Norge, 3%?
Vi deler 100% målsetningen om å få minst mulig nedbygging av matjord, og så er det et spennende innspill. Senterpartiet har ikke gått inn for det enda, meg bekjent, men vi tar med oss alle gode innspill. Så er det dette med... Sånn snakker en politiker, det er derfor du er invitert. Tip top. Det er veldig bra. Og så er det, hvordan skal man bli mer selvtillit i Norge? Hvordan vil dere gå frem for at man, når man kommer her om 5 år, har satt i drift mer jord, at man har produsert mer mat, at man importerer mindre? Hvordan vil dere gå frem for at man skal få det til? Du kan begynne. Jo, altså, det aller viktigste er å få mer lønnsomhet i næringen. Altså sånn, generelt så synes jeg vi snakker for lite over hvor det gode egentlig en landbruksmodell i Norge er. Altså vi har jo klart å bevare jord- og matproduksjonen over hele landet. Vi har stilt spørsmål om det er lønnsom næring eller ikke. Altså for 15-16 milliarder over statsbudsjettet så får vi en verdikjede på 150-160 milliarder kroner. Produksjon over hele landet, bevart nasjonalt eierskap til jorda, et rent kvalitetsprodukt. Det er så mye som vi er stolt av. Det som mangler, det er finansieringen. Det er for dårlig finansiert, og der har vi veldig tydelige mål. Regjeringen slo fast allerede i regjeringsplattformen at den skal utjene inntektene mellom jordbruket og andre yrkesgrupper. Og så, nå er det selvsagt veldig tøffe tider, men jeg er jo glad for at regjeringen kom med tilbud om jord, og så er det jo forhandlinger nå, så får vi se hvordan det ender. Men det er veldig, veldig viktig å øke lønnsomheten i næringen, og så kan du selvfølgelig gjøre andre grep. Et nasjonalt kornlager, blant annet, har jo vært diskutert nå. Men det aller viktigste er... Men det er jo bare lager, det er jo ikke produksjon. Ja, nei, det aller viktigste er selvsagt bedre lønnsomhet. Så var det en ting som vi har vært inne om før, og det var dette med lokalt produsert fôr, altså grass. Og at man da skal få dyrene til å spise dette. Og dette er jo dyrt i forhold til når man ser på grisefarmer lenger ned i Europa eller andre ting. Hvordan kan man sikre at lokalt produsert fôr på en måte får en merverdi? At det utløser, som du pleier å skrive, Anders, at det utløser en form for betalingsvilje? Enten fra forbruker i butikken, eller kanskje også over skatteseddelen? Ja, altså jeg tror vi er inne i ekstremt spennende tid nå for norsk landbruk og matproduksjon. Både fordi, som vi har sagt av flere her i dag, er det øket bevissthet jamt over om betydningen både av mat og jord. Det skal bli brukt rekordmykje penger over statsbudsjettet til landbruk i år, og det tror jeg det er bred politisk vilje om. Jeg bruker å si litt sånn spydig internt at nå til og med Unge Venstre gjør ved 6-doble overføringer til norsk landbruk, da skjønner du at nå er det en ny tid for norsk landbruk. Og Venstre vil ha betydelig mer enn det også, bare så det er sagt. Men hovedpoenget er, vi er ned i tid der det vil bli rettet stor også økonomisk innsats inn mot landbruket. Da er det også kolossalt viktig hvordan vi bruker de pengene. For nå har vi sjansen til faktisk å få til en helt nødvendig omstilling og ny retning i norsk landbruk også. Og en del av den retningen må være at vi gjør oss mindre avhengige av importerte fôrressurser og kunstgjødsel, får et landbruk som er mer bygd på å bruke lokale ressurser. Og dette, men synes du man er ordentlig på vei der nå? Nei, jeg synes ikke vi er godt nok på vei i det hele tatt. Vi må ha veldig mye tydeligere belønningssystem inn. Altså, en del av det, omlegging til økologisk landbruk er ikke hele svaret, men det er en del av svaret. Vi vet at eksempelvis Rørosmeieriet som driver økologisk landbruk belønner produsenter som produserer bare på gråfôr, ikke på importert fôr, med mer betaling som kompenserer for at volymet går ned. Den type tenkning er mulig å få inn på veldig mange områder. Og vi kan også vri mer av jordbruket over fra de produksjonene som kanskje er basert aller mest på import av sojabaserte fôr og stor industriell produksjon som ikke er bærekraftig i det lange løp. Altså det er måten vi driver kylling og grisproduksjon på i dag som rett og slett ikke er bærekraftig i det lange løp. Det tror jeg bare vi må erkjenne. Det er masse i norsk landbruk som er bra, men vi kan ikke bare si at her er en boks som heter norsk landbruk, her er alt perfekt, alt er bra inn i den boksen, ingenting kan det røre. Vi må tåre å begynne å snakke om hva som er kjempebra og hva som rett og slett ikke er bærekraftig i norsk landbruk. Dette er også en egen diskusjon, men du kan få lov til å kommentere det, så skal vi gå videre. Ja, først vil jeg kommentere det som blir sagt om bred enighet, for det er jo veldig behagelig på en måte at ja, det er bred enighet, liksom. Men det er jo, nevnt tollvern for eksempel, da. Hvor bred enighet er det egentlig? Altså det første Vidar Helgesen gjorde, da han var
EU-minister, det var jo å reise til Brussel og beklage at, Norge, at den avgåtte regjeringen da, i 2013, hadde innført det vi kaller ostetollen. Det synes jeg egentlig er ganske sjokkerende, altså at en norsk minister drar til Brussel og beklager at den avgåtte regjeringen har tatt grep for å styrke vår egen matproduksjon. Bare for å si det, Høyre var invitert her i dag, men de kunne ikke komme. Ja, nei, men vi må jo liksom, for på en måte når vi snakker om uenighet, så må vi også diskutere der det er reell uenighet. Ja. Og det er jo også reell uenighet når det gjelder finansieringen av jordbruket. Jeg var jo nå torsdagen forrige uke, så var jo debatt i Bergen, og da svarte Høyre med en gang, var bekymret for økt pengebruk og, i det tilbud som ble gitt av staten, så på en måte bred enighet er bra når vi har det, men vi må heller ikke legge skjul på der det faktisk er uenighet, og det har vært uenighet om en del prioriteringer i jordbruket. Det er ikke tvil om, også strømpakka for eksempel til jordbruket, som jeg mener var helt nødvendig. Der fikk vi jo kritikk for at hvorfor skulle jordbruket få når andre deler av næringslivet ikke fikk. Dere skal snart over på Stortinget, for det åpner klokka 10. Men, og forrige gang så tror jeg de kom for sent da de dro her fra 3 på 10, så det kan vi ikke ha. Vi kan ikke ødelegge Stortingets åpning. Så kan du komme opp, Erling, og så kan du også komme opp Botil. Og gjerne du også, Arne Bardal, og dere kan bare stå en liten stund til. Så kan vi gjerne få en håndholdt mikk her nå. Hvis noen kommer med det, så er det veldig fint. Jeg tenkte jeg skulle prøve å runde litt her før dere må stikke. Da kan dere tre bare bli stående. Hvis man ser for oss at vi inviterer til klimafokus her om 3-4 år igjen, tror du man da kan si at man har begynt å produsere mer, altså at man har blitt mer selvforsynt, at man har kommet opp med noen prosent på det, at det er mindre nedbygging av jord, nesten ingenting, at det er færre bønder som slutter, og at man er mer solidarisk med verden. Hva tenker dere om det? Har man kommet noen vei om 3 år? Hva tenker du, Erling? Jeg spør deg, ja. Men kan du få en mikrofon som kommer fra lydpersonalet her? For man kan jo ikke ha de diskusjonene her, og man kan jo ikke ha alt dette pratet uten at det på en måte fører til noe. Hva tror du om 3-4 års tid? Er det lyd her? Ja. Nei, jeg er jo gammel politiker selv. Jeg har vært partipolitiker før jeg fant på noe bedre å gjøre. Så jeg kan litt om det. Dette handler egentlig om reell politisk vilje. Det vil gjøre det uansett. Det er mange driver i landbrukspolitikken, men det er ingen tvil om at det handler om politisk vilje. Og jeg er enig i at debatten til synlaten er full enighet, men det er nok forskjeller her i hvor langt ned dette her stikk. Men naturligvis, det er fullt mulig, så er det på jordvern for eksempel. Vi har en markagrense i Oslo. Tenk om du hadde en markagrense mot dyrka jorda rundt hovedstaden, at den var like verdifull. Markagrensa har stått. Vi har en naturmangfoldslov som er overordnet andre lovverk, som gir stat og statsforvalteren innsigelsesmyndighet overfor kommunene i viktige spørsmål. Hvorfor kunne vi ikke styrke jordloven, at den virker på samme måte som et overordnet rammeverk for all planlegging? Kommunene står i det som vi kaller for allmenningens tragedie eller dilemma. Det som er da optimalt for hver enkelt er kollektivt ødeleggende. Da trenger vi en sterkere overordnet styring med sterkere innsigelsesmulighet for statsforvalteren. Nå tok jeg på meg KS-hatten som jeg har hatt noen ganger, men dette er veldig viktig i blant annet jordvernspørsmål. Så jeg tror det er fullt mulig å nå de her målene, og vi kan få et levende landbruk over hele landet hvis det er vilje til det. Naturlig så er det mulig. Botil til deg, har man færre nedlagt i bruk? Har man mer produksjon av landbruksvarer? Har man mindre import om en 3-4-5 år? Nei, nei og nei. Jeg er pessimist med den retningen det går i nå. Jeg synes ikke det er noe særlig nytt å se i hvor ikke kravet til årets jordbruksoppgjør eller tilbudet. Så kan du si at i en krisetid så skal du kanskje ikke begynne å rokere for mye på kjente størrelser, men tror vi virkelig at forutsetningene for norsk matproduksjon blir lettere med tida? Tror vi det blir flere bønder som skal produsere maten vår og som skal da iverksette en eventuell ny politikk innen et par år? Det tror ikke jeg, dessverre. Så jeg tror, sånn som det ligger an nå, så importen har jo allerede økt formidabelt de siste årene, øker hvert år. Så her er det igjen da tilbake igjen til politisk vilje, og så kan du si kanskje jeg ser av og til på jordvernet som en sånn indikator på hva for en vei det går. Kall meg naiv, men altså jordvern handler veldig mye om å bare la være å gjøre det som er feil.
når vi vet hvor lite jord vi har. Og klarer vi ikke engang å fikse det, så kan vi se langt etter å nå noe såkalt togradersmål. Klarer vi ikke å fikse jordvern, og så tror jeg det er vanskelig å fikse en kompleks og helt ny jordbrukspolitikk. Veldig kort til dere, for nå må dere stikke. Hva tenker dere om en 2-3-4 år? Har man kommet med noen forbedringer her? Har man tatt inn over seg klimakrisen? Kutter mer utslipp? Produserer mye mer mat selv? Og en aktiv pådriver? Hva tenker du? Ja, det må vi få til. Så på helt kort sikt nå, så må vi jo se, nå det jo, som flere pekte på, mange bønder som har meldt inn dyra til slakt. Nå får vi håpe at det blir mer optimisme når jordbruksoppgjøret landes. Så vi satser på at færrest mulig av dem faktisk sender dyra til slakt. Noen år frem i tid så må vi jo ha økt vår selvforsyning. Det er en veldig klar målsetning i regjeringsplattformen. I regjeringsplattformen så er det formulert at vi skal øke selvforsyningen til 50%, korrigert for fôrimport, og vi skal utjevne inntektene mellom bønna og andre yrkesgrupper. Og det er veldig målbart, så hvis jeg blir invitert tilbake hit om 4 år, så får vi noe, da skal det være lett å måle om vi har gått i riktig retning, eller om vi ikke har klart det. Hva tenker du som sitter i opposisjon nå? Jeg tror det er mulig å komme et godt stykke på vei, men samtidig å endre landbrukspolitikken er ekstremt krevende politisk, fordi det handler ikke bare om penger, men det handler også om at det er et helt system som må utfordres. Altså, det sitter veldig mange aktører i Forklar det systemet. Veldig kort, det sitter veldig mange aktører. Landbruksorganisasjonene, de store samvirkeorganisasjonene i landbruket, Felleskjøpet, Tine, Nortura, som har bygget opp en logikk og et infrastruktur, som i stor grad handler om forretningsmodeller basert på kunstgjødsel, soya, storproduksjon. De er eget av bøndene, som har egen interesse av at dette, så forretningsmodellene lønner seg. Hele denne logikken i dette systemet må på en måte endres, samtidig som vi holder oppe trykket på norsk landbruk. Og det er rimelig krevende. Og det tror jeg også krever at det er ekstremt viktig at landbrukspolitikk ikke bare er noe som blir drevet med inni denne boksen av disse aktørene i bondeorganisasjonene som er så, eller i landbruket og disse politiske partier som er så tett sammenvevd. Vi må gjøre en jobb for utseende med å utfordre systemet. Og det må gjøres fra mange hold, sånn som så Botheldigere og Nobio og forskningsmiljøer. Og vi andre politikere må våge å pirke bort i det her systemet, som jeg tror må ristes kraftig hvis det skal komme noen vei. Det er ikke bare å pøse mer penger inn i et system som ikke bare blir bærekraftig av seg selv. Er det noen som vil ha en kommentar til det? Hvis ikke, så sier vi tusen takk til dere som kom fra Stortinget. Vi inviterer dere selvfølgelig igjen. Og dere kan stå litt grann til. Og så, nå har dere 9 minutter til dere skal være i salen. Nå er det deres problem. Nei, du husker ikke det. Men tusen takk. Så er det... Så er det til deg, Arne Bardalen. Hvis vi tar nå og oppsummerer litt grann... Det er jo veldig alvorlig tema vi har. Hvordan ser du på det fremover nå etter å ha hørt på politikken, etter å ha hørt på innleggene? Er man bedre skodd om en 3-4 år i Norge? Si ikke dette ordentlig inn. Så tar vi utlandet etterpå. Da må man passe på å si til politikerne før det går at diskusjonen er ganske fragmentert. Forslaget mitt om å se dette mer i sammenheng, gjøre en helhetlig gjennomgang av norsk matsikkerhet og forsyningsrisiko. Det kan bidra til at vi får mer grep om helheten, at vi går inn i forutsetningene for å opprettholde og øke innlandsproduksjon, at vi går gjennom hvordan vi bruker ressursene våre, både innmark og utmark, og at vi får et gjennomgå risikoen knyttet til import. Import og handel er bra, og det er en forutsetning for å ha en god beredskap. Men vi må se hvilken risiko er det knyttet til de varestrømmene som kommer inn til Norge, og de innsatsfaktorene som vi er helt avhengig av. Og hvis vi diskuterer dette fragmentert, så er jeg redd for at vi ikke kommer til å gjøre så veldig store framskritt. Hva tenker du om det, du som da blir antagelig en av de som skal være med å diskutere dette, skulle det bli satt ned i et sånt utvalg? Nei, det er jo som hånd i hanske med bærekraftstrategien som vi har i bondelaget. Det å tenke ikke fragmentert, men helhetlig rundt disse problemstillingene her. Er du enøyd på klimamålet, så når du ikke matvaremålet, altså globalt, altså med å fjerne sult. Så det her må se sin total sammenheng. Jeg tror det er viktig å prøve å kartlegge sårbarheten i vårt eget system også. Landbruket er ekstremt teknologisk i dag.
det gjør oss ganske sårbare med hensyn til delleveranser. Samboeren og jeg venter på en elbil fra Tyskland, så jeg ventet på i 10 måneder. Det kan vi leve med, men jeg har også ventet på en del til mjølkeanlegget mitt i 8 måneder. Og det skyldes problemer knyttet til logistikk, transport, som har blitt forskyvd under pandemien, som er for så vidt en litt oversiktlig krise. Så jeg tror det er absolutt i tide å fjerne seg ved just-in-time-tenkinga i internasjonal matproduksjon, for det gjør oss ekstremt sårbare. Vi er nødt til å ha noe buffere, skal vi være gode på dette her. Og det skal vi være ærlige på, det gjelder også landbruket på innsatssida. Vi trenger noe sikkerhet rundt det. Sånn, et helhetlig perspektiv her, ikke bare på matvarelager og matbruken av arealene våre, men hele systemet, det tror jeg kan være tjenlig. Kort til deg, Anne, så runder vi av. Ja, vi trenger også en kriseberedskap som inkluderer mye mer enn et kornlager. Altså, vi så når tørken kom i 2018, så ble det en hektisk aktivitet for å finne hvilke ordninger skal vi ha for å hjelpe bøndene. Når pandemien kom, og vi fikk problemer med arbeidskraft i 2020, så var det også en hektisk aktivitet. Hvordan skal vi løse problemet med at vi ikke får inn arbeidskraft? Og når strømprisen økte, energiprisen økte i 2021-2022, igjen en hektisk aktivitet, hvordan håndtere en krise. Så vi må ha en langsiktighet i jordbruksavtalesystemet, men vi må også ha et verktøykasse som inneholder mekanismer for å håndtere kriser. Så kriser kommer, og det blir kanskje noen andre enn det vi har hatt før, men at de kommer, garantert. Så en oppfordring til slutt, og det er det at hvis man, veldig mange medier i Norge, de skriver ikke veldig mye om det som skjer rundt om i verden, når det gjelder tørke, når det gjelder sult, når det gjelder potensielle katastrofer knyttet til mat, både som følge av klima og krig. Så søk på engelsk på klima, mat og tørke hver dag, eller alle hver dag, så popper det opp interessante artikler som er med på å, hva skal jeg si, gjøre oss litt mindre, selvopptatt. Og som får oss til å se det store bildet, som er veldig dramatisk. Og det får vi ta opp igjen senere her på Norsk Klimastiftelse sine klimafrokoster. Tusen takk til dere. Vi runder av. Hjertelig tusen takk til publikum. Og i dag vil jeg si enda hjertelig tusen takk til alle de som var med digitalt i dag, som var folk over hele landet. Opptaket sendes ut i løpet av få dager, inkluderte presentasjonen til Arne Bardalen. Så da får dere anledning til å studere den i detalj. Neste uke så har Klimastiftelsen et arrangement i Stavanger, det er 18. mai, sammen med Universitetet i Stavanger, og det handler om både naturkrise og klimakrise. Så de som skulle være i Stavanger da, meld dere på. Neste klimafrokost er utsatt til 17. juni og skal foregå her i dette lokalet, og da skal det handle om kutte utslipp med å slutte med sløsinger, om motorveier, gigantbygging og andre ting som fører til både nedbygging av natur, store utslipp og en merkelig pengebruk hvis man ser det i 10, 20 og 30 års perspektiv. Kan vi legge den gigantomani-tida bak oss, er det på tide å gjøre det, og samtidig opprettholde et næringsliv og full aktivitet. Tusen takk til Kavli-fondet, takk for i dag, og på gjensyn alle sammen. Dere er mye mer mat, så dere blir nødt til å spise litt før dere går. Eventuelt ta med dere en 2-3 rundstykker, sånn at ikke noe blir liggende. Tusen takk alle sammen.